Så det veldig lite prøving og feiling, som veldig rart egentlig, men for en statlig aktør som har ingenting å tape på å prøve og feile. Ja, ikke sant? Jeg helt enig. Men det fort fort å bli liksom rett. Vi mangler liksom litt sånn visionære folk som som på egen hånd sier dette prøver jeg. Mm. Hvis alt blir kommittébasert. Ja, det gjør det. Du vet, sånn som han som fant på The Voice, han var en mann, og han som fant på Nytt på Nytt opprinnelig var en person. Det veldig ofte en person som kommer på briljante ideer. Yes. Og så må det ofte en person til for å se potensialet, ikke en hel kommitté. Mm. I et platselskap så er det gjerne en person som sier, fy fan, dette har jeg tro på, som må liksom slåss for det internt. Ja. Men hvis alt skal være sånn kommittébasert, så blir det et sånt minste felles multiplum. Det er veldig sjelden, det er ikke så mange mennesker som har det der. Nei, det er nettopp det. Det er veldig mange som er flinke til å stå på bremsen og med rette sikkert se masse feil med prosjekter. Altså hvilke prosjekter i sin spedfødsel er liksom ikke er stinn av feil. Da. Altså det er jo nesten charme med å starte opp nytt, at du kalibrerer deg inn mot noe som blir bra, da, i hvert fall i en serieproduksjon. Det er morsomt at du sier, for sånn som Lille Lørdag, jeg jobbet jo i U rett før Lille Lørdag kom, og hadde Bård som min assistent blant annet, og Harald, og alle den gjengen der var jo liksom U-gjengen, og så når de skulle lage Lille Lørdag, så var jo det egentlig tenkt som et program som skulle være litt sånn aktualitetsprogram, sånn der, hva er konserter denne uka? Og intervjue forskjellige folk som hadde forskjellige ting på gang. Yes. Og så, men så viser det at sketsjene var det som fungerte best, så etter hvert så, hvis du ser de første programmene på Lille Lørdag, så tenker du, hva er det de holder på med? Men så, ikke sant? Det var sånn der, denne uken spiller det og det bandet på Rockefeller og sånn type ting da, og så tok sketsjene mer og mer over, og så ble liksom Harald og Bård-konseptet født ut av Lille Lørdag gjennom sånn prøving og feiling. Det er veldig interessant. Hva? Ja, det er veldig interessant. Ja, først, altså Bård, ikke sant, han var min skript, og han skulle plutselig så skulle de ha noen sånn julesending, og så var han plutselig foran kamera og gjorde noe litt morsomt, så var det sånn, ja, Bård er jo litt morsom. Og så var det sånn unatt, og da skulle han være sånn, som hadde kamera opp på hodet, sånn at kamera, ikke sant, han løp rundt, så var, ikke sant, det ble jævlig funny bare å se på det. Mm. Og da var han litt sånn stuntreporter, så funket det ganske bra, ikke sant, og så kom Lille Lørdag, og så Harald på sin side var jo egentlig sosiolog, så han kom jo inn i U for å liksom uttale seg som ekspert. Så blir du venner med gjengen, og så plutselig så har du noen ideer, og så plutselig så var de født ut av det. Og det var sånn Karin Julsrud, hele U-konseptet til Karin, var jo liksom sånn, la oss gjøre noe helt annet, la oss holde til i disse brakkene her. Mm. Så den type greie som U representerte, da, det, og det var masse feiling der, men også masse som ble dritkult. Mm. Jeg husker det på slutt, altså det, jeg er født i 1982, og det her på begynnelsen av 90-tallet, var det ikke det? U startet i 91, ja. Og jeg ble med fra våren 93. Nei, høsten 93 og våren 94 var jeg med. Mm. Ikke sant, Alex Rosén startet i U. Stemmer det. Katrine Irgens Nilsen startet i U. Vibeke Ringen, altså de som nå er bak kamera, da. Kathleen og Katrine Wik som fortsatt er i NRK. Men foran kamera så har du jo da, ikke sant, Alex, Bård og Harald. Ja, det er vel de tre mest kjente som kom ut av U. Men så har du Morten Tyldum, regissør. Ja, han startet også i U. Det er absurd å tenke. Så når du har sånn der gruppebilde, så har du meg, Morten Tyldum, Bård, Harald, Alex Rosén, og så en god del folk som nå er mer kjent bak kamera. Da. Det her høres jo litt sånn once upon a time in Marienlyst. Altså, det er jo litt sånn morsomt å se tilbake på hva all den prøving og feilingen, hva det kan resultere i av. Det var et kjempegodt eksempel, synes jeg, på kanskje som vi var liksom før vi skrudde på her, at det er kanskje mangel var at man tar sjanser for å prøve ut noe og se hva det blir til, og hva faktisk de mennesker som er involvert faktisk kan ende opp med å endre rollene sine totalt da. Ja, det var veldig interessant i de årene i U egentlig, fordi Karin Julsrud var liksom sånn utrolig ivrig på å prøve ting, og hadde liksom veldig tro på unge, ferske folk som kunne, ja, veldig sånn åpen for alle slags ideer. Mm. Så det kom jo en haug av folk ut av det da, både som er kjent for folk flest, men også en haug med skikkelig dyktige fagfolk som nå er i forskjellige stillinger, enten i NRK eller i andre kanaler da. Mm. Tonje Steinsland for eksempel, og Bård og Harald og
Alex Rosén och så vidare. Så det var sån virkelig sån vilje till att testa ut ting och mycket sån interna kamper Karin hade I NRK då för att få det till. Ja. Och för min del så var det nästan som en liksom filmskola för jag hade ju börjat lite sån som man gjorde I filmbranschen den gången. Man var liksom filmarbeider och så efter vart så var man kanske heldig och för att lage en kortfilm. Mm. Och så kunde det då föra till en spelfilm. Men för mig så var det sån två kortfilmer och så plötsligt så lagde jag spelfilm. Och när jag var färdig då och inte hade gått på filmskolan så kände jag mig egentligen lite som färsk så det att jobba I U då I två säsonger det förde ju till att jag fick mer mängdeträning än jag hade haft på de åren för jag lagde spelfilm då och så efter det så kände jag mig mycket mer sån rustad att gå vidare och lage fler dokumentarer och efter vart kombinera vara producent och regissör då. Mm. Så U var för mig lite som filmskola egentligen. Det där hörs är det den måten att lage TV på eller skapa TV på hvor man tester ut I så mycket större grad än kanske man gör nå då. Plus att format I det detta var ju så tiden för formaten kickade in alltså TV-formaten sån här som för de som inte är känt med terminologin så är det en slags en Lego-brosjyre på hvordan du skal lage et TV-program som blitt testet ut I kanskje andre land, suksesser som vi henter inn og bare versjonerer her hjemme, og det jo antitesen til kanskje det vi snakker om her nå, hvor alt, på måte, hvor det ingen overraskelser, og rollen ekstremt satt, og alt veldig profesjonalisert, mens det andre mye mer en lekegrinn, hvor du kan ende opp med total kaos, men også noe helt uvurderlig gull, da. Ja, och att ut fra U så kommer då Lille Lørdag som startar upp egentligen som ett aktualitetsprogram med en och annan sketch, men som då efter vart blir liksom hela fundamentet för Bård och Harald. Ja. Och det var helt klart ett resultat av lek och prövning och fejling och sånt så hvis man tar en titt på Lille Lørdag idag ut fra hvordan man husker det så så är det ganska morsomt att se på hvordan det startade då. Så och på något sätt det helt att det att Bård som var bak kamera Harald som egentligen var sociolog och kom in I US I den funktionen. Mm. Plötsligt började de att leka sammen och så växte detta gradvis till att bli det det har blivit så absolut inte nog formaterat där. Väldigt mycket experimentering och väldigt mycket sån tillit så att när jag var där för exempel så fick jag lust att lage en dokumentär om ett norsk band som da var veldig aktuelle som heter Clawfinger ja. Som hadde liksom slått igjennom I England som et av få band etter AHA da mm. og da var det liksom sånn bare kaste seg på turné med de med litt sånn midler fra liksom redaksjonen da, at liksom sånn, ja, følge Clawfinger på turné, det må vi gjøre, det prøver vi. Og så bare kassa man seg rundt og leide en campingbil og fulgte etter de. Så det var min første sånn rene musikkdokumentar faktisk, en halvtime om Clawfinger. Og så har det jo blitt noen flere etter det da, men det var en herlig måte å komme I gang på. For en speciell tid och bara få ta det bandet och sån genombrutslåt av deras jag vet inte är det lov att si titeln på den är det lov att si titeln till Clawfinger sån genombrutsingen och jag hörte på den på YouTube här och någon tänkte sån åh herre Jesus hade det här vad hade skett hvis Clawfinger slapp den låten idag det hade varit mycket vanskligare idag men allerede då så var det ju faktiskt en kritik av att man brukte det ordet att det ordet som egentligen blev brukt för att undertrykke svarte ble brukt av svarte selv og sånn, men det klart det fungerte ikke sånn optimalt I USA, så når de slapp plata I USA så ble den låta ikke med, og nå I ettertid så har de andre låter som faktisk større, så hvis du sjekker Spotify og sånn, så jeg tror de kanskje litt glad for å slippe det, for det når du har et refreng hvor det ordet gjentas, så det også litt tricky da. Jeg skulle nesten tro at det der skulle bli misbrukt av en eller annen sånn nynazist-gruppering eller noe. Ja, altså Mötley Crüe, som ikke kjent for å være utpreget antirasister, de pleide å sette på dem før konserter, og da var det nok ikke nødvendigvis bare på en positiv måte. Wow. Men det musikkverden, det noe, nå vi veldig inne I TV-verden, og du har jo vært I TV-filmbransjen I mange ti år, men musikk også en sånn rød tråd gjennom hele karrieren din. Helt klart.
Jeg startet jo med bandvirksomhet før jeg begynte i filmbransjen. Det vil si, det stemmer ikke helt. Jeg fikk noen barneroller på grunn av at moren min jobbet i filmbransjen først. Og så flyttet vi til Sørlandet, og der knyttet jeg meg til et bitte lite punkmiljø i Arendal, og et alternativmiljø og Arendal Rockeklubb og sånn. Og da var det liksom fanziner og kassettselskap og konserter og festivaler og egne band da. Så selv om jeg ga opp i første runde musikkarrieren ganske kjapt i 85, så har jo musikkinteressen vært der alltid, og jeg vil jo si at hvis jeg måtte velge mellom å ta med meg fem plater eller fem filmer på en øde øy, så hadde det blitt fem plater. For musikk blir man ikke lei av, men hvis jeg måtte se de samme filmene gang på gang, så hadde det blitt gærent. Så musikken står nok liksom hakket sterkere for meg, sånn passion-wise, men og det er noen ganger jeg har tenkt, liksom, jeg burde vært i musikkbransjen. Men på en annen side, ved å være i film- og TV-bransjen, så kan liksom musikken få lov til å være en hobby og en sånn passion, da, og ikke noe man liksom, hadde jeg måttet leve av å være i musikkbransjen, så kanskje jeg hadde hatt mer passion på film, jeg vet ikke. Men en ting vi kommer sikkert til å bruke mye tid på i dag, det er jo det du er aktuell med i ja, fra, faktisk fram med nå, eller som det har vært en langvarig produksjon, har jeg skjønt, men den har nettopp blitt vist, hatt en filmpremiere i, altså det jeg snakker om nå er jo den kommende AHA-dokumentaren, eller er det riktig å si kommende når den allerede er lansert for FIFFen, men den kommer til folket nå i høst, gjør den ikke det? Jo, her i Norge så kommer den 3. september, og den har vært vist på Tribeca Filmfestival, hvor den også fikk publikumspris. Oi, gratulerer. Så det er jo hyggelig og veldig morsomt, men det er klart, jeg vet jo, altså en musikkdokumentar skal være rimelig elendig for at ikke fansen digger den. Så sånn sett. Så, men samtidig så har jeg jo lagt merke til responsen og følger litt med på liksom, hva folk skriver om filmen og sånn. Og føler at så langt så har den liksom truffet litt på noe av ambisjonene jeg hadde for filmen da. Altså det er jo et stort norsk kulturhistorisk stykke det her. Så jeg følte liksom en sånn tyngde av et sånn en ansvarsbør her, eller? Ja, det er jo det, ikke sant, at man noen ganger får en idé, kaster seg rundt, plutselig så er man i gang, plutselig så skal man gjøre det, og plutselig så kommer det ansvaret å tynge litt mer, da. Ja. Først og fremst bare liksom at ting skal bli bra, og det er jo med dokumentar som med fiksjon, liksom at det er jo aldri, du har aldri noen garanti for at det svinger, for at det virkelig blir bra. Så er klart det har vært litt sånn tyngende på en måte, men samtidig så har vært drevet av en sånn, jeg er jo veldig fan da, av bandet, men samtidig så er jeg jo veldig nysgjerrig på hvorfor at verden ikke de har klart å utnytte det enorme potensialet sitt enda bedre. Ja. Hva er det? Ja, man har hørt om konflikter, og det er et eller annet som skurrer i det bandet, men hva er det? Og hvorfor klarer ikke tre så unike individer å forene krefter bedre enn de klarer da? De klarte det jo åpenbart i starten, men så rakna det liksom, og det er jo noe av det filmen prøver å finne ut av, hvorfor av verden kommer det ikke mer musikk? Hva er det som står i veien for å lage mer musikk? Hva er det som står i veien for å lage et album som blir stående igjen som en udiskutabel klassiker da? Selv om de har jo lagd album som står igjen, altså begge de to første ble jo for eksempel valgt til noen av de beste, altså nummer to, nummer tre, i en sånn kåring som Morgenbladet hadde, hvor Radka Tonef ble nummer en. Og internasjonalt så trekkes jo kanskje spesielt Scandal Days frem fra tid til annen, men de har jo ikke den posisjonen som Depeche Mode, U2 eller The Cure har, og jeg ser egentlig ikke noen grunn til at ikke de kunne hatt det. Og så er spørsmålet, er det deres egen feil? Eller er det det at de ikke er brittiske, og kombinert med at det ikke er verdens største cred-band, er det det som har liksom stått i veien for det? Eller er det det at de selv ikke har lagd det ultimate albumet? Spennende. Ja, det er mange tråder. Det er sikkert ganske komplisert eller komplekst svar. Da. Det er jo også, kanskje hvis vi ser over til Sverige og mange av de svenske actene, altså det er jo, der har det kanskje mange av de største svenske artistene har flere store hits å lene seg på. Hvis man tenker tilbake, så ble jeg jo det er nesten som en forbannelse med Take On Me, at det er den der, som vi også har sett på norske artister som Nico Vins og andre sånne senere suksesser, at å toppe den første gjennombrudssingeren kan jo være en sånn evig forbannelse for artisten, at, og en milepæl som du ikke greier å gjøre på nytt, og som driver deg til vanvidd da.
Kanskje, altså det kan være en av komponentene også. Helt klart. Jeg tipper at de noen ganger har liksom tenkt tanken om liksom, var det en blessing, eller var det, eller var det det motsatte? Og det sikkert litt delte meninger i bandet også, men samtidig så, så ser de jo det at uten den hitten så hadde de kanskje ikke turnert en dag i dag. Nei, eller kanskje de hadde turnert, men da mye mindre skala. Det hadde kanskje noen vært fornøyd med, og noen mindre fornøyd med. Så det jo delte meninger innad i bandet på det, men den låta har jo gitt dem en helt unik mulighet da, til å fortsette til å spille store stadioner eller i hvert fall store konserthaller fortsatt en dag i dag og stadioner når de drar til Sør-Amerika og sånn, så jeg tipper de ikke ville vært den foruten, men det klart spørsmålet jo også om det flere ting for jeg tenker den låta en ting, men både bandnavnet og image de hadde en stund plasserte dem jo som veldig sånn tenåringsband og det å liksom klare å rive seg løs fra det som de jo prøvde på. Det har noen band klart, og noen ikke klart. Mm. Og de har jo klart det sånn delvis. Men jeg merker jeg blir liksom provosert av brittisk musikkpresse som kun trekker frem aha i forhold til Take On Me. Mm. Og kanskje den James Bond-låta? Ja, litt grann den også, men liksom at de på en måte ikke ser hvordan for eksempel Some Moved On var en comeback-låt som var helt suveren. Ja, helt enig. Og at de har hatt hits så sent som da Foot of the Mountain, som på en måte var inne på brittisk liste på topp 10 og at de liksom ikke trekkes frem mer som et band som har lagd formidabelt mye bra musikk da. Det synes jeg er helt provoserende, for det er ganske mange band som jeg også liker veldig godt men som jeg mener ikke har i nærheten av den samme katalogen, altså bredden i katalogen å vise til da. Men de er brittiske, de er en del av liksom cred-greia, de var i de tradisjonelle musikkavisene fra den tida, mens har liksom alltid vært et glossy band da, og mens Depeche Mode klarte den overgangen til å bli cred-band, så har ikke AHA klart det. Det er også litt pussig det der med at du kanskje tenk på noen av de største artistene og bandene gjennom historien, hvor kort tid mange av de har holdt på i forhold til suksessen deres sånn, og det er jo, men AHA har jo holdt på fryktelig lenge nå, og det er jo jeg gikk gjennom alle albumene i sted til frokost med kaffekoppen, og det slår meg som selvutnevnt AHA-fan siden jeg var liten, så er det jo forbausende lite, og jeg jobber med musikk, og forbausende lite av den nye AHA-musikken jeg kjenner til. Og de siste albumene, og det slår, det må vi bare diskutere litt senere når vi kommer litt inn i her, for det virker som det skjer noe rundt 2000-2002, det Lifelines-albumet, både på arbeidsfordelingen, at ting virker mye mer sånn gruppert, og sånne ting, men det kan jo være det der med at gå ut med et smell, det er jo en klisjé sånn, med tanke på skuespillere, kjører Tarantino har jo snakket om nettopp i Joe Rogan at han skal gjøre sin tiende film og ferdig med det, for han har lyst til å gå ut med et smell og ikke liksom bli den der som holder på helt til han blir irrelevant da. Så det er jo det også at de i den tøffe perioden liksom sånn, i en voksen alder skal fortsette å lage kvalitetsalbum, at det kanskje blir en katalogen nesten spiller mot sin hensikt, da, kan jo også være en greie. Det er litt kuriøst, for det er liksom vanskeligere for et band å opprettholde. Liksom, du ser mange solartister, Bob Dylan for eksempel, han kan jo komme tilbake med et knallalbum når som helst, men det virker mye vanskeligere for et band av en eller annen grunn. Jeg har lurt litt på det. Han plutselig er sånn, Springsteen tilbake med et knallalbum første på 15 år, og Dylan med sitt beste på så lenge. Neil Young er tilbake i form, og Leonard Cohen og så videre, men med band er det mye vanskeligere. Du så den der Bee Gees-dokumentaren som jeg bare ramlet over den, og for et hell det var. Altså det, og jeg kjenner jo veldig godt musikken deres, som er veldig glad i diskomusikk selv, men det visste jeg jo ikke at de begynte som en sånn smørsangerband og gikk liksom og redefinerte seg selv, og de greide jo den reisen der helt liksom folk begynte å hate diskoene. Det er helt utrolig reise egentlig, hvordan de kunne være så enormt store og ble liksom eksponenten for glam, catchy, melodiøs, vokal, harmonisk disco til å bli forhatt da. Men altså de fikk jo til den der. De ble kanskje bare tvunget å gi seg for at folk bare plutselig skulle hate dem, men de fortsatte jo i manesjen med å skrive for andre, så de har jo tatt litt annen type artistliv enn AHA da. Ja, det er morsomt det der, for jeg var akkurat i den alderen som gjorde at jeg hatet Bee Gees som pesten når de kom. Men noen venner jeg har som bare er noen få eldre enn meg, hadde jo et forhold til Bee Gees fra 60-tallet,
Og der var det jo suverene faktisk. Jeg har blitt stor sånn 60- og tidlig 70-tall, men jeg sliter fortsatt litt med noe av den litt vel lyse vokalen på en del av låtene, men liker en del andre ting. Og nå spiller jo han som fortsatt lever inn låter på nytt med litt mer sånn country sound og sånn. Det er nydelig altså. Så jeg også likte den dokumentaren veldig godt og har blitt Bee Gees-fan med årene. Men det er klart, altså de hadde jo superhits 3 tiår på rad. De hadde en stor hit på slutten av 60-tallet, svær hits på slutten av 70-tallet, og så fikk de et comeback også på slutten av 80-tallet med den You Win Again. Mm. Så de klarte å komme seg ut av den disco hat-greia, faktisk. Men så begynte jo flere medlemmer å falle fra og sånn da. Men nei, altså, tilbake til aha, så vet jeg ikke. Altså, hvis de hadde gitt seg til første runde, så var det jo på en måte da rakk de å lage et par rockalbum, og så var det liksom over, og det tredje albumet skuffet jo mange etter Scandal Days. Så jeg vet ikke, de har nok følt et behov da, for å prøve å liksom adde litt ekstra til katalogen, og spesielt Paul er jo ekstremt opptatt av å få flere gode låter inn i katalogen da, for som han sier liksom om 20-30 år så kommer folk til å bry seg om låtene, ikke om kranglene, ikke om konfliktene, men kun om liksom, du går på lista og ser hvilke låter er bra. Og der skulle de nok sikkert ønske seg at flere låter enn Take On Me ligger på topp der i forskjellige versjoner, men sånn er det. Kanskje min ambisjon er at flere skal oppdage musikken til AHA. Det er utrolig viktig. Det er liksom min sånn ambisjon i forhold til at jeg er AHA-fan, men samtidig så vil jeg også lage en film som er så ærlig som mulig i forhold til det jeg har funnet på den veien i den prosessen med å lage filmen. Mm. Og der har jo det er så enkelt som at det starter med et ønske om mer musikk, og når svaret er ja, tja og nei, fra henholdsvis de forskjellige, så blir det på en måte, da blir det på en måte, ja, hvorfor? Og så forteller jeg historien om AHA, og så får vi små glimt da, av hva som kan ha ødelagt for at ikke de er helt funksjonelle sammen. De er jo verdens hyggeligste personer hver for seg. Veldig lett å forholde seg til, veldig hyggelige mennesker hver for seg, og så er det det blir når det er alle tre, da blir liksom, da er det utrolig vanskelig å få til ting. Det er jo mange som har sammenlignet det liksom, å være band og manager-artistforhold mye som et forhold, eller som en familie. Og at det er nøyaktig samme mekanismene som gnissningen, at liksom, hver for en og en, to og to, så kan det fungere veldig bra, men liksom, når storfamilien skal samles rundt julebordet, så blir det et helvete. De har et forhold, og de har et barn som er bandet. Mm. Og det barnet gir dem masse gleder, men også utfordringer. Så må de liksom holde sammen for barnets skyld. Men de har jo et liv hver for seg også, som sikkert også gir glede. Men når du har blitt vant til på en måte, den publikumsresponsen, det at du når ut på en helt annen måte, kan komme tilbake på lister, kan få låter inn i filmer og så videre, det er klart at det frister liksom, uansett hvor vondt det er å gå inn i. Så Magne, som er den som har trukket seg ut egentlig begge ganger, blir jo liksom fristet å gå inn igjen hver gang det er noe som lokker da. Han har kanskje hatt litt sånn, måtte ventilere med noen kunstprosjekter på en Jonstad, og har jo hatt noen Fornebu-prosjekter og sånt der, så det er sikkert litt sånn, men det kan vi komme tilbake til etterpå. La oss hoppe litt tilbake i tiden og når kom ideen din om at er det ingen skal gjøre en dokumentar på AHA, dette her skal jeg gjøre, og hvordan i helvete skal de velge meg til å gjøre det her? Altså, hvis jeg skal gå helt tilbake til røttene, så er det jo sånn at jeg så Beatles-filmen Let It Be når jeg var sånn 10 år. Og selv om musikkinteressen ikke var sånn veldig stor. Jeg ante ikke at jeg skulle bli filmskaper når jeg var 10, men jeg husker jeg var så sjokkert over at liksom The Beatles kunne krangle.
og at det var liksom konflikter, men samtidig var jeg aller mest fascinert at man fikk være til stede mens musikken ble laget. Mm. Og det jo det den filmen mest da. Og når jeg så den om igjen her for noen måneder siden, så det jo sånn, de krangler kanskje i 60 sekunder i hele filmen, og så har de trukket den tilbake, og på en måte ikke villet, og lager nå en helt ny 6-timers versjon, bare for å vise at ja, men vi hadde det veldig gøy også. Men de hadde det ganske gøy faktisk i originalfilmen, og det var ikke så ille, du bare sitter igjen med det inntrykket. Men det jeg var mest fascinert av, var liksom det å være til stede mens musikk blir skapt. Så når jeg da ble dokumentarfilmskaper, så tror jeg første gangen jeg hadde ideen om å lage noe sånt, var etter at jeg hadde jobbet noen år i U, og prøvde å lage det med De Lillos. Og være til stede under neste album, jeg tror kanskje det var etter at de fikk et comeback på et vis med neste sommeralbumet, liksom være til stede. Men da, det fikk jeg ikke finansiert, og det har generelt sett vært utrolig vanskelig å finansiere musikkting i Norge. Mm. For det liksom sånn, nei, det kommersielt på en måte, så det å liksom gå til de kildene hvor du vanligvis kanskje går med mer, i gåsøgne, viktige dokumentarer da, så har det vært litt sånn vanskelig med musikk. Men etter hvert så fikk jeg jo lagd Punks-dokumentaren da, som kom i 2015. Men akkurat når det gjaldt Aha, fordi så ble det ikke noe med De Lillos, så jeg tror jeg var litt inne på tanken med dem. De var begge band som jeg kjente litt fra 80-tallet selv, fra faktisk før de slo igjennom også. Men så, det som skjedde var at først så hadde jeg en premiere på en film i 2001, hvor Morten Harket var til stede, og Magne også, tror jeg. Og det tror jeg var første gang jeg hilste så vidt. Og så mange år etter så var Magne på premiere på en film som heter Engelen av Margit Olin, som jeg produserte. Og da lagde jeg faktisk også musikken, fordi vi hadde ikke budsjett igjen til en komponist. Så det ble til at jeg måtte gjøre musikken i tillegg til diverse låter og sånn. Da fikk jeg en mail da, midt på natta hvor Magne skrøyt av filmmusikken. Det var jo sannsynlig hyggelig, og da hadde jeg som sagt bare møtt han en gang for liksom, sånn 7-8 år før. Mm. Og så vidt hilst før premieren, og så kom den mailen. Altså, og da, jeg lurer på om det var i forkant eller etterkant av den premieren, at Magne hadde skrevet til meg fordi han hadde lyst til å gjøre et kunstprosjekt med Margit. Så da hadde vi litt sånn mailkontakt. Og når da Foot of the Mountain-albumet, som kom i 2009, samme året som Engelen-filmen, når det albumet var ute og ble såpass suksessfylt, og det liksom virket som Aha virkelig var på gang igjen, ja, og hadde gått tilbake til synt-røttene sine, og i det hele tatt, så sendte jeg en mail til Magne og sa, hva om vi nå lager dokumentaren om det 10. Aha-albumet? Hadde ikke det vært en kul ting? Og da svarte Magne, kjempegod idé, men det blir ikke noe 10. album. Vi skal oppløses. Og så svarte jeg, ja jo, men dere kommer jo tilbake igjen. Det har jeg gjort før. Ikke sant? Dere gjør comeback. Nei, det kommer aldri til å bli noe comeback. Det er liksom mer sannsynlig at ABBA gjør comeback og så videre. Og så ble det jo et comeback, men det skjedde jo litt i det skjulte. Så det albumet som ble det 10. albumet, Cast in Steel, det ble jo lagd sånn helt klassisk, hver for seg, her er låter. Det ble liksom ikke, det var jo ikke en prosess som kunne vært lagd filmer sannsynligvis, eller i hvert fall ble det ikke aktuelt da de lagde det albumet litt mot hva som var tenkt, og så kom det ut, og så var de på turné. Og da tok jeg kontakt igjen, hei, dere glemte meg. Men da sa Magne, ja, vi er jo på turnéen og sånt nå, så ta det med Harald, manageren da. Så da sendte jeg en mail til Harald, og han svarte liksom type, dette kan du bare glemme, det kommer aldri til å skje. Kommer aldri til å få de tre til å ønske det. Sånn, ja, men liksom, Magne er jo positiv. Jo, men Magne er ikke den eneste i bandet, og så videre. Og så går det 10 minutter, og så får jeg mail tilbake, og så skriver jeg liksom sånn, du, nå må jeg nesten ta en prat med deg, for alle tre svarte ja på et blunk. Dette har ikke skjedd før, hvem er du? liksom. Så jeg fikk faktisk et ja ganske kjapt, når jeg først liksom, når det først var en anledning da, i og med at det ikke var noen anledning når de skulle gå i oppløsning. Og så er liksom prosessen med å begynne å finansiere, og så skal du skaffe litt utviklingsmidler, og så kommer man liksom ikke i gang da før litt smått i 2016, og så
har jo jeg på å si en dagjobb. Lever jo av å være produsent primært. Har satset på liksom å kombinere produsentjobb og regijobb. Så dermed så blir jo prosessene lange, og så det liksom når det å ha på veien, når de tilgjengelige, og hva skal vi følge, og blir det noen ny musikk, som jo var liksom egentlig det jeg ønsket å gjøre. Blir liksom, ok, for det får bli det 11. albumet da. Og det skjedde jo aldri, så da ble jo filmen på en måte ikke akkurat som tenkt. Det ble ikke liksom å følge, det ble ikke Let It Be, hvor jeg følger innspillingen av, av en ny plate, hvor bandet liksom jobber sammen. Men det ble... og prøve å få svar på hvorfor ikke, og kombinert med the story of aha, liksom, hvordan startet det, hvordan fortsatte det, og hvor kommer det til å ende. Men du må jo ha tenkt at det her er en enorm long shot, at du, du driver egentlig med disse prosjektene her, dette er jobben jeg har akkurat nå, så er det sånn, ja, det er bare gøy å sjekke om faktisk jeg får aha på kroken. Så fikk du sånn enormt rush, når du bare sånn, Harald ringte deg bare sånn, ja, men dette her kan faktisk skje. Da, var, da må du ha det gått noen... noen spesielle følelser med kroppen da? Ja, altså jeg, når Harald sa det kan du bare glemme, så må jeg innrømme at jeg tenkte, hvorfor det liksom? Hvorfor vil de ikke ha en film? Mm. Alle de beste bandene i verden har jo en skikkelig film, og dette skal gjøres ordentlig, og jeg hadde jo et, et slags manus eller i hvert fall en sånn prosjektbeskrivelse som jeg sendte ut og sånn, og den, jeg, han sa jo faktisk, uttalte jo faktisk i avisen at at her var det så mye kjærlighet til bandet og så holdt på å si seriøst opplegg at dette ja, dette tok ja, dette hadde de forventninger til da. Mm. Så sånn sett så så jeg vet ikke jeg ble glad for det, men jeg tror jeg hadde liksom forventninger. Jeg tror kanskje jeg var cocky nok til å tenke hvorfor i all verden skulle de ikke være interessert i dette. Ja, kanskje man, det må kanskje være litt sånn altså, selvsikker på sitt eget prosjekts vegne hvis man skal greie å smitte den entusiasmen over på de du vil forføre eller ha med, da, eller jobbe med. Ja, men, ikke sant? Jeg er jo litt sånn at jeg sluttet faktisk som regissør, for jeg følte at det var så mange andre som er bedre enn meg, så jeg kan like gjerne være produsent og la andre ta regijobben, men så er det noen unntak. Jeg tror at jeg var den rette til å lage en film om norsk punk. Mm. Jeg tror jeg også er den rette til å lage den norske filmen om aha. Så da har jeg jo selvtillit på at jeg kan få til det rimelig godt, da man gjør jo alltid sitt beste, men jeg tror kanskje noe av den entusiasmen smittet litt over da. Mm. Men okay, hva skjer så, at det kommer et grønt lys for at dette her gjør vi, hva er de første tingene som skjer, altså hva er de aller første tingene som skjer i en sånn produksjon, samles dere i et rom da, eller tar du kontakt med hver enkelt av de og snakker hva de forventer eller ser for seg, og sånn, kan du fortelle litt om de første dagene og ukene i når dette her er i gang, eller? Ja, da var det jo sånn at jeg tenkte, ja, men så bra, hyggelig, kan vi få til et møte? Nei. Aha, har ikke møter. Ok, hvordan går vi videre? Nei, du kan jo maile, men ikke forvent noe svar. Men så helt seriøst så hadde jeg aldri et møte. Jeg hadde riktig nok et møte med Paul, for det, han ville gjerne ha et møte selv, og han ringte meg, og jeg husker jeg tenkte at jeg kom til å være nervøs. Men med en gang vi begynte å snakke sammen, så virket det som han var mer nervøs enn meg. Oi. Faktisk, så det var jo... Men Paul, som han sier selv i filmen, han har jo sosial angst og synes sånne ting er litt sånn vanskelig og liker jo ikke å bli intervjuet generelt. Da. Men utrolig hyggelig fyr, og vi hadde en veldig bra connection gjennom hele produksjonen. Og Lauren er jo også helt herlig. Og ja, alle... Alle samboer og koner har også vært viktige bidragsytere her, da. Men det å få de sammen og liksom diskutere filmen og hva vil vi og sånt, det skjedde aldri. Nei. Så Harald var jo den jeg forholdt meg til egentlig mest underveis. Men etter hvert så var det også sånn at vi da dro, første vi gjorde var at vi dro ut på turné med de i 2016. Det var egentlig mest som en sånn testopptak for å se litt hvordan det fungerte og alt mulig sånn. Og Harald har insistert på, liksom, kan ikke love noen ting, ikke forvent noen ting, det kommer til å bli kjempevanskelig. Så ble det alltid litt lettere enn det han trodde. Og etter hvert så ble det til at jeg liksom tekstet enten assistenten til en av de, eller direkte til Magne og Paul, kanskje spesielt da. Aldri Morten direkte kontakt med Morten? Ikke så mye, men det rare er at nei, på turné så er han ikke så tilgjengelig, men ikke fordi han egentlig er så veldig utilgjengelig person. For når du først får han i prat, så blir det langvarig. Men mer det at han er veldig sånn en ting av gangen person.
som betyr at når han på turné, så han veldig konsentrert på akkurat det. Men senere i prosessen så har jeg hatt mye kontakt direkte med Morten også, så de har sånn sett vært veldig tilgjengelige direkte for meg i prosessen også. Da. Men å få de sammen, bare til et møte, eller til noe som helst, et felles intervju og sånn, det er det som har vært vanskelig da. Det høres ut som det nesten burde laget en dokumentar om dokumentaren her, ja. En sånn meta-meta, for dette her er jo, det er jo veldig interessant hvordan du måtte ha jobb, bare hvordan du, altså, ja, med mange kameraer var det liksom i sving, hvordan du hadde ingen garanti for at du kom inn der backstage og så videre? Det finnes en versjon av filmen som er filmen om filmen på et vis, okay. I den forstand at vi hadde noen eksempler. Et eksempel jeg kan nevne, da, altså, i og med at denne podcasten da kanskje kan bli litt eksempler på de utfordringene som er, det er jo at på et tidspunkt så skal de i gang med dette Unplugged-prosjektet for MTV, og da skal de jobbe med Lars Horntvedt, som jeg også kjenner litt fra før, og så skal de tre inn der og jobbe med han. Og da hadde jeg jo veldig lyst til å følge den prosessen da litt sånn tett, selv om det ikke var å spille inn et nytt album, så er det tross alt ny, eller gammel musikk med en ny innspilling og nye versjoner. Og da begynner jeg å tekste om det da, ikke sant? Og da er det sånn tekster til Harald, jeg skulle gjerne vært til stede liksom da og da når de har dette møtet og sånn. Og så er det sånn, ja, det er greit for meg, du får sjekke med de andre, bare ta det direkte med de andre. Og så tekster jeg da først Morten, fordi at eller først Paul, fordi at han anser jeg for å være den som kanskje er vanskeligst. Og så kommer Paul tilbake, ja, hvis det er greit for de andre, er det greit for meg. Ok, ja, da er vi i gang. Og så tekster jeg Morten, og han svarer bare, jupp. Og så tekster jeg Magne, og tenker jeg, men Magne svarer ikke. Magne er jo den som regel svarer, og den jeg har mest kommunikasjon med, så da skriver jeg tilbake til Harald. Nå har jeg fått ja fra både Paul og Morten, men jeg får ikke noe svar fra Magne. Jo, men da er det sikkert greit, bare kjør på, bare møt opp, det går sikkert fint. Og så går det, ja, så, men hvor skal jeg liksom? Hvor er det dette skjer? Ja, da må du tekste Lars. Så tekster jeg Lars. Så jeg, hei Lars, jeg skal komme og filme dere, og gøy, dette blir gøy og sånn. Hvor ligger studio, liksom, eller øvingslokalet? Og så er det også stille. Så går det enda en par timer, og så tekster jeg Harald igjen, og sier, men nå får jeg ikke svar fra hverken Lars eller Magne, hva skjer? Og så kommer det da fra Harald. Nei, Nå har Magne bestemt seg for at dette ikke er så lurt, fordi de vet ikke helt hva som kommer til å skje nå med Lars, og hva kommer til å skje med hele prosjektet, så da har de ikke lyst til at du skal filme. Så nå har Magne sagt nei, og da snur de andre også, så da blir det ikke noe likevel. Jeg bare, så, og det er en litt sånn klassiker for hvordan det har vært noen ganger da. Ja. Eller sånn, ja, du kan godt få et intervju da og da, og så plutselig, nei, det går ikke allikevel, du må vente, og så nei, det ble ikke noe allikevel. Sånt har jo skjedd. Men det kan man jo sånn respektere, at liksom plutselig er man ikke formet allikevel, eller det passer ikke allikevel. Så vi var jo en stund inne på, liksom, skulle det handle litt om dokumentarfilmskaperen som prøver, men så har jo tilgangen vært såpass bra, at det ble veldig vanskelig å lage en film om det, når du også skal lage en film om hele backstoryen og hvorfor. Mm. Ikke sant? Så det må heller bli historier jeg forteller i sånne sammenhenger som dette. Da. Det minner jo veldig om den der, tilbake til den Bee Gees-dokumentaren, hvor det var vel de tre brødrene, det var på slutten av 60-tallet, liksom, før de fikk de disco-hitten sine, så var det jo så full break da, med kommunikasjon blant de brødrene, hvor han ene var to som var liksom helt sånn isfront, og så kommuniserte de gjennom han og en manager. Og det er jo bare symptomer på liksom en, ja, som du sa egentlig veldig fint i sted, at bandene er barnet som holder de sammen og er livet med, og så er det en av de som er, skal vi si, også et slags et bindeledd, en kommunikasjonskanal, alt går gjennom den. Og de beskrev det jo akkurat på samme måte også, at kan ikke du ta det med han? Ja, kan du høre med han om det er greit? Ja, kan ikke du? Og så melter de bare frem tilbake gjennom han, da. Aldri sånn. At det ligger en sånn, må jo ligge noen enorme sånn utbrudd, altså en sikkert definitivt øyeblikk eller en krangel som er kanskje har vært i fysisk verbal forstand, som da sitter så godt igjen at de har aversjon mot å havne i den situasjonen igjen. Tror du ikke det? Det som er litt morsomt er at jeg tror alle tre gruer seg like mye til de prosessene, for det er liksom, det er vondt for alle. Mm. Og alle kan si, det som er litt sånn merkelig er at på et eller annet vis så er liksom alle tre like misfornøyde med å være i AHA, fordi at alle tre
på et eller annet nivå ikke blir respektert. Jeg tror ingen av de føler seg ordentlig respektert I bandet. Ikke sant? De ikke så veldig generøse med hverandre, rett og slett. Og de ikke så flinke til å se de andres behov, da. Og det synd. Og det føler jeg kanskje filmen toucher litt innpå, da. Men jeg fant fort ut at liksom, selv om prosessen noen ganger har vært litt frustrerende, men også litt morsom. Og det var jo fotografen, jeg har jo koregissør og fotograf Aslaug Holm med meg på hele opptaksdelen av denne filmen. Og jeg valgte henne bevisst. Hun var jo fotograf og klipper på Heftig og begeistret, som var en kjempestor dokumentarsuksess I Norge tidlig 2000-tall, 2001. Og da var jo hun veldig avgjørende for å få en del av de flotteste scenene hvor hun var alene med disse eldre mennene fra det mannskoret som filmen handlet om. Og jeg tenkte noe av det samme, at hvis hun noen ganger helt alene med Morten, helt alene med Magne, helt alene med Paul, ikke bare fordi det henne, men også fordi at når det to stykker, liksom bare det når vi to prater I forhold til hvis det var en kameramann her I tillegg, det blir en liten forskjell da. Mm. Selv om noen klarer å glemme at det et helt team der, så vil det ofte den der en-til-en-samtalen bli litt annerledes. Mm. Så det var noe av ambisjonen, og der fikk jo hun til veldig fine ting med de som ved å være liksom bare en til en da. Mm. Og hun, det var det som var poenget mitt, at hun på et tidspunkt da, så begynner hun å vende kamera mot meg, fordi jeg står der og tekster og venter på svar og sånne ting. Så det var der det startet at hun begynte å tenke, kanskje regissøren skal være litt med. Mm. Men til slutt så jeg med liksom bare med et par, tre spørsmål da, for vi fant ikke en vei hvor det kunne fungere godt nok. Det hadde kanskje fungert hvis, vet du, Michael Moore, han lagde en film som heter Roger and Me, og det handler om at han prøver å få tilgang til en bilfabrikk og til sjefen, som Roger. Og han får aldri det. Og da blir det et poeng. Og hadde jeg liksom aldri kommet inn hos AHA, eller hvis det var på en måte et eller annet som jeg ønsket å oppnå som aldri skjedde, så kunne det vært et poeng. Mm. Men likevel så... Nei, så det har vært veldig sånn... Begge deler, liksom veldig tilgjengelighet noen ganger, og veldig lite tilgjengelighet andre ganger. Hvor lang tid tok det før du turte eller vågte deg inn på liksom, gå inn på stridighetene med når du pratet med hver enkelt og sånt, og hva nå trenger du ikke selvfølgelig å gi bort hele dokumentaren og sånt, men hva ble du klokere på når Er det en konflikt som bare har, eller noen stridigheter som alltid har vært der siden den spede begynnelsen og bare har utviklet seg, eller er det liksom visse definitive øyeblikk? Fikk du liksom noe forståelse av det av å snakke med de selv? Ja, altså, først så kan jeg jo si at de konfliktingene, de kommer liksom av seg selv. Trenger ikke å spørre om det, de kommer ut av ting. Og det var til og med sånn at en ny konflikt som jeg ikke kjente til, og som også den ny I filmen, nå den riktig nok ute I Dagbladet, men som handler om det rundt arbeidet med Foot of the Mountain, da. Den kom jo av at jeg begynte å snakke om nettopp når de lagde ting sammen. Fordi at de satt jo for så vidt ikke så ofte sammen og lagde låter, men det var liksom at Paul hadde noe, Magne hadde noe, noen ganger så matchet det veldig bra. Mm. Så Scoundrel Days låta, Manhattan Skyline låta, det finnes eksempler, ikke super mange, men noen eksempler på det. Og Take On Me jo for så vidt også et riff kombinert med Paul ting og så videre. Så, og ut fra det så kom Paul plutselig ut med, men så finnes det jo en måte til å lage musikk på, det at de bare tar låta mi og klipper den opp og lager en ny låt. Og det kjente ikke jeg til, så den kom fra han. Liksom, og så forsket jeg videre I det, fordi han var den første jeg gjorde et sånt stort masterintervju med. Og andre ting fra både Morten og Magne kom jo bare av seg selv, både fordi at de føler veldig sånn behov for å si det de mener om hverandre. Og ting de føler de har gjort feil. Og det går på alt fra feil de føler de gjorde tidlig til feil de har gjort senere I prosessen, hvor for eksempel Morten ikke var enig I å gå mer I en sånn rockeretning etter de tre første albumene, og så det selvfølgelig da diskusjoner rundt alltid vært liksom, hvilke låter som skal velges og hva som skal bli singler og alt dette her. Og noen ganger så har de hatt den fighten mot plasselskap, og noen ganger så har de hatt den internt seg imellom da. Og som du sa litt tidligere her, etter comebacket,
så har jo albumene mer og mer blitt laget I leire da. Og mindre og mindre blitt til ved at man har vært I studio sammen. Som det påfallende. Som de var I start. Ja, det påfallende å gå bare gjennom Wikipedia-albumen og se ja, rundt etter 2000 at det at det egne produsenter, og at det veldig sånn definert, og plutselig dukker det opp låter med bare Magne Furuholmen som låtskriver. Og så det Jomme noen også etter hvert, så kommer det Morten Harket og en eller annen låtskriver som heter Olsen, jeg husker ikke hva han heter for noen, Håvard. Tekstforfatter. Ja, de virker som de to hadde veldig sånn godt frukt I sammen. Og det var kanskje, han var kanskje, jeg vil gjette meg frem til at han også hadde noe med solokarrieren til Morten Harket å gjøre. Helt sikkert, ja, absolutt. Og da virker det altså bare av synet på at, og jeg kjenner jo egentlig veldig lite til aha-historien post 2000, men bare av å se på albumene og på krediteringen, så tenker jeg sånn, dette her ser ut som en slags jevnlige pakkeløsninger, at hvis du skal ha med de prosjektene der, så skal jeg ha med de to låtene jeg har skrevet her, Magne skal ha med de tre, og så krangler de om rekkefølgen, og så ender de med noe som virker som det sånn treparts, nesten som antologi med tre artister som opererer under sånn felles pseudonym. Da. Litt sånn har det vært helt klart. Og så spørsmålet, hva hadde alternativet vært? Det hadde jo vært at de åpnet seg mye mer opp for hverandre til å liksom bidra på hverandres låter. Og der tror jeg at det kanskje litt sånn forskjell på folk I forhold til Noen kan være på en måte sånn, oi, her det noe lovende, la oss ta det og jobbe videre, mens andre kanskje mer sånn, det der orker jeg ikke, det kan aldri bli bra. Liksom helt sånn aversjon, det bare gjør det ferdig, ikke. Bare, ja, ikke sant? Jeg kan ikke bidra på det der. Det ikke sant? Og at det har jo vært eksempler. Det har vært eksempler på at Morten har kommet med ting som alle de andre, begge de andre har likt. Det har vært helt klart eksempler på Magne har kommet med ting som de andre har likt, men ikke ofte nok, kanskje, til at det har blitt til at alle lager ting. Og så jo spørsmålet, da kommer jo produsenten inn, da, og tenker det burde jo være veldig enkelt, bare ta inn en produsent som velger hva som det beste. Men der tror jeg det oppstår også noen mekanismer da, hvor produsenten kanskje ikke blir favoritten til den som får sine låter vraka, eller at produsenten prøve å trekke låten I en retning som ikke man fornøyd med. Og der tror jeg på en måte, ok, der tror jeg de ganske like alle tre. Ganske sta alle tre på liksom at når de har en idé til en låt, så har de ikke lyst på for mye innblanding. Da tror du veldig på den låta, ikke sant? Og når den da ikke kommer med, for eksempel, eller ikke blir jobbet med, eller ikke blir valgt som single, så blir man skuffa og så starter den dragkampen, da, I stedet for å si ok, akseptere det. Og da tar du igjen på en annen diskusjon. For eksempel, det oppstår nok mye sånn politics der, men jeg tenker samtidig det litt viktige ting å si, at hadde de ikke vært så sta, hadde de ikke hatt så tro på egne evner, hadde de ikke hatt så klokketro på de låtene de lager, så hadde de kanskje ikke vært å ha. At, ikke sant? Fordi veldig mange, hvis du sånn som ja, hvis du en som gir opp, hvis du en som lett på en måte mister selvtilliten på ting bare fordi at noen andre ikke liker det, så kommer du ingen vei. Du nødt til å være så ekstremt standhaftig og så sta, og det var jo det aha var, og de var det alle tre sammen. De ga aldri opp, liksom. Talent jo ikke nok hvis du på en måte veldig fort mister selvtillit på det talentet, eller mister på en måte den driven for å aldri gi opp. Og husk på, når de dro til England, så var det jo ingen som hadde lykkes med dette før. Og ingen hadde troen på det heller. Og de hadde så tro på det, de sa da, men de der ikke noe bedre enn oss. Og de var på toppen av hitlistene. Vi kan klare dette her, vi har alt som skal til, vi har låtene, vi har, ikke sant? Og når noen sa nei, da det ikke, så fortsatte de. Og opp og til så velger de at første single fra et norsk band grammatisk feil engelsk. Liksom, ja, men det sånn skal det være. Det egentlig ganske, ganske utrolig å insistere på det på toppen av det hele. Liksom. Og også sånn der, ja, lag et refreng som går liksom rett, ikke sant? Rett to the money note. Ikke sant? Neida, vi starter helt her nede. Take on. Liksom, vi holder litt igjen når vi skal lage en verdenshit. Liksom. Så
Nej, så den standhaftigheten og den staheten som de har, og det at det akkurat de tre, har vært ekstremt avgjørende. Og hadde de vært annerledes som mennesker, så hadde de kanskje ikke oppnådd det de har oppnådd. Jeg tror det vel så viktig som å fokusere på svakhetene som ikke har gjort at de har blitt enda større. Ja. Det jo en observasjon som vanskelig å komme unna på de første albumene, som jo også står seg kanskje som fansen som innelige favoritter selv en dag i dag, og det jo at Paul Wachter jo låtskriveren bak samtlige, altså han kreditert på alle låtene, og så det sånn unntaks, og så det på Wikipedia så det sånn markert på der han ikke alene som låtskriver, så der liksom Magne Furuholmen med på noen få av låtene på de første albumene. Morten Harket vel ikke å se på som låtskriver på noen av de første, og det, jeg vet ikke om det også en sånn katalysator til skjevheten at de kanskje ville ha en mer likestilt, skal vi si, ære over det som blir skapt, og så oppdager man senere at det fører også visse økonomiske fordeler, vil jeg tro, å være låtskriver på alle låtene kontra det. Og så kanskje litt som på en måte eierskap og ære, at, og en følelse at kanskje han blir ekstremt primus motor for hele AHA-maskineriet, når de føler da, når de står i studio og virkelig tenker at det her en samproduksjon, det ingen som gjør så veldig mye mer enn andre, for alle føler at du gjør kanskje like mye, også. Men på papiret så står det at det en hjerne og to bandmedlemmer. Altså, det vil jeg tenke liksom, kanskje kunne vært en katalysator for mye av trøbbel, eller? Dette veldig sentralt, og det mye av det i filmen. Morten med på to låter på første albumet, Take On Me, heldigvis, må man vel nesten få si. Altså, han med på første albumet. Han med på Take On Me, han også med litt på Living A Boy's Adventure Tale. Men ikke sant, en av de tingene som jeg håper jeg kan røpe fra filmen, det jo at Magne mener jo at han burde vært kreditert på mye mer på de tre første albumene. Han mener jo at han har bidratt med avgjørende ting på de låtene, like avgjørende som riffet på Take On Me. Og der Paul uenig, og det snakker de mye om i filmen. Liksom, hva definerer en låt, og hva er pynt, på en måte, og hva er definerende for at en låt blir en låt. Og så er det jo et helt annet spørsmål som jeg også tar opp, og det er liksom, er det kun låtskriving som skal definere hvem som tjener penger og ikke. At liksom når de ble oppløst første gang, så var Morten den som hadde tjent minst. Det ville jo for alle fornuftige og pågående mennesker fremstå som helt stendig absurd. Men i musikkverdenen så er det å skrive låter viktigere enn å stå og synge det, ikke sant? Eller altså det gir mer penger, og det er klart at da ble det en reforhandling av mange ting. Men hvis du ser på U2, Coldplay, etter hvert også The Clash, etter de første årene, at de begynte å kreditere til alle, og begynte å fordele fordi de beste bandene, altså Beatles uten Ringo er jo heller ikke The Beatles, selv om han ikke var en låtskriver. Så det å liksom finne en modell der man anerkjenner at i bandsammenheng så er alle like viktige for fansen, så er det utrolig viktig at det er hele bandet. Så finnes det selvfølgelig noen band som kanskje spesielt innenfor heavy og sånn, hvor liksom man tilgir at det er masse utbytte og sånn, men det er jo sånn, hvis The Smiths kommer tilbake med originalbesetning, så får de en type sum. Hvis de kommer tilbake, men Morrissey får igjennom at ikke de skal ha med trommisen, som han gikk til rettsak mot i sin tid, så vil det være hakket mindre attraktivt, selv om trommisen sånn sett ikke betydde så mye. Ja, trommisen kunne vært en annen, og The Smiths hadde fortsatt vært The Smiths. Men ikke når han først er der. Da er han en del av den historien, akkurat som Ringo, akkurat som andre. Og jeg har også helt åpenbart at hvis de hadde dratt på veien med ett medlem mindre, så hadde det blitt rart, selv om Morten sikkert kunne reist rundt med to andre medlemmer og gjort det brukbart. Så det å anerkjenne hvor viktig i bandsammenheng hele pakken er da, med alle medlemmerne, det er nok noe som kanskje da en manager kunne sagt tidlig da. Ok, dette har jeg vært med på før. Hvis dette skal holde lenge, så skal alt krediteres til hele bandet. Selv om du er best på låtskriving, så er du dårlig på intervjuer, og du er bra på det, men du skal ikke komme med noen låter, og du kan komme med noen låter, men da får du godta at de noen ganger ikke blir, og det må du også godta. Typ altså sånn en manager som virkelig var den voksne, som så det der komme. Da. Men det er klart, den tradisjonen Paul og Magne kom fra, var Lennon McCartney. Og jeg tror nok Magne ganske tidlig foreslo Lennon McCartney, og som Paul nok sa nei til, fordi Paul var en mer utviklet låtskriver tidlig. Og så kan du se det litt fra Pauls side også, si at liksom, hvorfor skal
hvis jeg har skrevet 95% av en låt, og så ser du som det 50% fordi det står begge to. Mm. Men det var jo det Lennon McCartney gjorde da. Yesterday har jo John Lennon hatt null med å gjøre. Give Peace a Chance var jo Paul McCartney på den andre siden av kloden når den ble laget og sånn, men de valgte det, og det valgte ikke, så ble det ikke med de to. Og for Morten, som jo etter hvert viste seg å være en habil låtskriver også, så var det å liksom komme inn, snike seg inn der mellom de to gutta som allerede var så konkurransedrevne, ja. Var jo da kjempevanskelig, ikke sant? Men altså, her er vi inne på det virkelig sentrale i problemet, aha. Det er det, fordi når, bare sånn som for eksempel når å ha spiller en konsert, og så sånn, i siste del, når Paul Voktors låter, klassikere kommer på rekke og rad, da løfter konserten seg til et nytt nivå. Ikke sant? Og så har Magne vært med på to av låtene, sånn at han liksom er ikke engang kreditert på de låtene han faktisk har vært med på, og så mener han at han har vært med på de andre. Og da får jo Paul selvfølgelig all ære for liksom at siste del av konserten løftes opp, og når Magne leser det, så synes han ikke det gøy, ikke sant? I det hele tatt. Det er kjempesentralt. Interessant. Altså det, og det er helt åpenbart for oss utenforstående og i etterpåklokskapens navn å se på de suksessbandene som har fått det der til å funke, så er det sånn der, den YouTube-modellen har jeg hørt om veldig mange ganger, så det var jo jeg vet ikke helt om det er riktig, men det høres jo sånn ut at de har hatt en jevnbyrdig fordelingsmodell gjennom alle år som er som sørget for og at det virker som i hvert fall. Det har vært en veldig sånn sammensveiset gjeng i alle år, da, med sine gnistninger selvfølgelig, som jeg regner med alle har, men jeg synes det var sånn, som en sånn hobbymusiker og artist selv, og bare det samarbeidet med andre produsenter, eller sånn, hvor mye hassle det er med det. Og jeg skjønte ganske tidlig bare, fy faen, altså artister, eller band som reiser rundt sammen, som er på reisefot, vet du, du kan være på reisefot med gutter eller med svigerfamilie, hvor mye bråk og faenskap, og hvor mye uenigheter, og hvor kjipt det er, og et band skal greie å holde sammen gjennom tykt og tynt, gjennom nedturer, økonomiske skjevfordelinger, og at band holder sammen på tross av alle disse tingene her, er jo ekstremt imponerende. Jeg tror ikke man skjønner hvor vanskelig det er å holde sammen som et band, i tillegg til at man går fra å være ungdom til voksen også, man forandrer seg, man blir ulike, man blir forskjellige, rett og slett, og så skal man holde sammen på tross av alle disse tingene. Ja, ikke sant, og jeg er sikker på at Morten fortsatt føler seg som han der nye i bandet den dag i dag, fordi at han ble trukket inn av de to andre, og mange bandsammenhenger er jo sånn, typen det er noen venner, ikke sant, som sånn, her skal vi to starte band, du kan spille gitar, og jeg kan spille bass. Ok, men da trenger vi en trommis, en vokalist, og så begynner du å lete etter noen, og så finner du noen, og så fungerer det, og plutselig så har du platekontrakt, og så plutselig, åja, nå skal vi liksom holde sammen i tykt og tynt. Men han der var jo bare en som vi trodde var god på trommer, vi ble jo ikke egentlig kjent med han ordentlig. Altså, ikke sant? Og så er det også sånn, ja, men du tar med trommer, og du tar med gitar, og du får noen til å kjøpe, ikke sant? Så kom man alle da med hvert sitt instrument inn i dette øvingslokalet som man kanskje spleiser på. Mm. Og så begynner man å ha litt sånn utgifter, og man spleiser, og alle er på det samme nivået. Mm. Og så plutselig så får du gjennombruddet, og så blir en søkkerik, og de andre. Altså, det er jo litt vanskelig å holde samme dugnadsånden oppe da. Ja, det er jo det. Så det er jo innlysende at du må liksom prøve å bevare noe av det. Mm. Og det er jo ikke noe tvil om at Bono er i stor grad er sjefen for YouTube, og The Edge liksom til en viss grad er liksom nestkommanderende, og at de to andre liksom er litt mer sånn. Men samtidig er det jo sånn kjent sak at trommisen er liksom bullshit-detektoren da. Så han liksom, hva er dette for noe jævla dritt? Og da blir det jo sikkert også sånn litt at, oi, jeg gruer meg til å vise dette her til Larry, han kommer sikkert til å hate det. Og jeg vet at det er litt sånn i Dømdøm, hvor vi så for eksempel Kjartan skriver det meste av musikken, kommer Aslak Dørum etter hvert, men da er jo preppet der liksom, er dette bra eller ikke? Sikkert Sola også. Så det er nok, men da er spørsmålet liksom, ok, så jeg får liksom en tiendel betalt for å si ja og nei til dine låt. Jeg tenkte det var så absurd opp, altså ta min forelskelse i aha da, altså som barn og tenåring, når du gjerne forelsker deg en artist og sånt, så er det jo revnet likegyldig hvem som står bak, og hvem som er låtskriver og sånt, og det er jo verdien og kraften av gjerne den som synger, som er frontfiguren. Altså Morten Harket var jo selve magien for meg, og det som gjorde aha
for meg I ung alder, og så kommer jo skjønner man at det et større spill da. Altså, det jo ikke han alene som lager musikk nå, men bare det at han skal ha den minst, at det skal være såpass skjevt utbyttet at det en så sentral, essensiell figur I AHA, som egentlig definerer AHA med liksom fasetten sin og måten å synge på, signatur, typen, hele pakka da, altså det jo, det skjønner jo det der var liksom, som du sa I sted, at det jo helt absurd å tenke på at han stod som tredje mann I den trioen da. Ja, og så Magne også en som får ting gjort, og en som den dag I dag liksom står opp først, sørger for... A-menneske? Ja, og total arbeidsnarkoman, det jo for så vidt sikkert alle sammen. Altså, men også en som får veldig mye ting gjort, da. Mm. Allerede når de dro til London og sånn, så helt klart et band hvor det har vært helt avhengig av hverandre. Men det konkurranseinstinktet har nok også vært viktig, og så jo de en generasjon som vokst opp med Lenn McCartney og Dylan og The Band med Robbie Robertson og liksom sånn, og kanskje litt også den bandleder-tradisjonen som som da Paul anså seg selv som bandleder I starten, noe mange ikke enig I. Så det startet tidlig. Og så kan du snakke med folk om liksom, det jo folk som sier jo, men ærlig talt, Paul skriver jo de beste låtene, uansett hva Magne har bidratt med på den og den låten, så det jo liksom, ikke sant? Og sånn, og så det andre som sier, ja, men du vet at det var Magne som skrev den låten, liksom, å, det sant? Mm. Ja, det visste jeg ikke. Ok. Ikke sant? Så det noe som har blitt litt skjevt. Det kanskje også fordi at noen av de første låtene Magne skrev selv, Love is Reason nok han viktigst bak, Cry Wolf, og også den Maybe Maybe som var på Scoundrel Days, liksom har vært låter som har fått litt mer pepper for å være litt sånn enklere låter. Ja, det. Men samtidig, Stay on This Road jo en av hans absolutt store klassikere, og det jo 90% på melodi en Magne-låt, som Paul har skrevet tekst til, og derfor kreditert som om han var... veldig viktig del av den låta også. Så det går selvfølgelig litt begge veier, men jeg tror det beste hadde vært at liksom det bare var alle tre som var kreditert på alt. Og at, fordi at alle vet jo at Paul McCartney har skrevet Yesterday, selv om den kreditert til begge to. Mm. Alle vet jo hvem som, og det jo selvfølgelig delvis på grunn av at de sang sine egne låter. Men det var jo ikke alltid sånn. Og noen ganger så fant man jo ut at den andre kanskje kunne passe bedre til å synge låta likevel. Mm. Og jeg tror nok det ikke hadde vært noe vanskelig å få frem hvem som var kan du si, hjernen bak en låt, selv om alle har bidratt. Da. Mm. Jeg tror tiden har forandret seg veldig på hvordan det der å kreve låtskriverettigheter og få en køtt av en låt. Altså jeg husker ikke hva det der sayingen der, det noe sånt morsomt rim. Men du skal ikke bidra mye, du skal nesten bare kunne se eller høre på en låt og komme med en kommentar, så visst nok det tilstrekkelig for å kunne liksom kreve en 2% cut av, altså for at du har påvirket åndsverket I en eller annen grad, bare å bli spurt om ting. Da. Så det skal fryktelig lite til for at du kan kreve faktisk den ting I dag. Da. Og det jo kanskje noe som kanskje Magne Furuholmen oppdager, sagt med sikkert at det her, altså, jeg har nå I hvert fall, om ikke 1%, så har jeg kanskje 5 eller 10 på denne, minst. Altså fordi jeg har jo byttet arrangementet hit og så videre, ikke sant? Sånne ting som man glemmer når man sitter I studio, at man plutselig forandrer kurs og hvordan låter, spesielt på den tiden her hvor låter blir sannsynligvis veldig organisk til, hvor man finner opp forskjellige stykker, vers, refreng, og så endrer man og stokker om, som også var veldig gøy med Bee Gees-dokumentaren for øvrig, og se hvordan... Jeg skrev på Facebook hvordan ekte musikk lages, fordi man så I en annen verden nå, hvordan musikk spilles inn med instrument for instrument, og hvor klinisk det hvor lite støy det på musikken, og se hvordan låter ble til I gamle dager, og den prosessen der som man har forlatt, for det så kostbart. Men vi kan bare se liksom, hva sitter vi igjen med nå av kvalitet kontra da. Det jo ganske interessant, for at for eksempel på en låt som I've Been Losing You, så det et utrolig stilig bass-riff. Du, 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 du. Og det gir en enorm fremdrift I den låta, og ifølge Magnus det hans bass-riff. Hvis da hiphopper hadde
sampla du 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 och så begynte å rappe opp på det eller en instrumental mix eller whatever så ville jo på en måte ikke Magne fått noen ting ut av det fordi han ikke akkreditert overhovedet og det liksom litt utfordringen da når når vi får en verden med sampling og vi får en verden med liksom at at du kan komme inn og gjøre koringa på Pink Floyds Great Gig in the Sky eller du kan gjøre saksofongreier på den der Jerry Rafferty låta eller du kan gjøre bassen på på Walk on the Wild Side av Lou Reed og de ditt elementene er så ekstremt avgjørende for den låta men ingen av de kreditert som låtskrivere. Og så kan du si at de låtene kan også gjøres uten. Et veldig godt eksempel på det, det faktisk Blinding Lights, Weekend. Den jo blitt beskyldt for å kopiere A-ha, og det jo åpenbart at både trommebitet og soundet og synten der veldig, minner veldig om Take On Me. Men hvis du hører en remix av den, som et band som heter Chromatics har gjort, så har de tatt vekk trommebitet, og har mye sånn kulere trommebit, og så det ikke syntriffet. Men refrenget og verset der fortsatt, så låta fortsatt Blinding Lights, også uten. Så det litt begge deler. Ja, en låt kan også gjøres, Take On Me kan gjøres akustisk uten riffet. Hvis ikke Magne legger det inn på piano, liksom, så kan den spilles rent på kassegitar. Det en låt også uten, men det riffet har vært ekstremt definerende for at låta ble så stor hit. Kanskje den hadde blitt på en måte bare en fin låt uten. Nevnte gutta altså den Weekend-låta gjennom samtalene? Nei, det gjorde ikke det, men Jan Omdal, som jo skrev boka om A-ha, nevner den på et tidspunkt i filmen. Den låta kom jo egentlig når vi var nesten ferdige med å klippe, og sånt, så jeg har ikke snakket med dem direkte om det. Men det liksom på en måte har alle rett her, fordi at på en måte så en låt det du synger med kassegitar, men på en annen side så det som løfter en låt enda et hakk, kanskje noe som ikke du får med på den kassegitaren. Mm. Så det en utrolig vanskelig greie, hvor det finnes egentlig ikke noe helt definitivt svar. Jeg kan liksom både forstå han, som har skrevet 90% av en låt, og plutselig anses for å være bare en tredjedel, eller en halvdel av en låt, og kanskje liksom har skapt den hjemme hos seg selv med en veldig klar visjon og så videre, og så kan jeg også forstå den følelsen av at ditt bidrag, som selv om det bare er 5, 10, 15 eller 50%, måtte ikke bli anerkjent i det hele tatt. Så det er noe i psykologien som heter ankereffekten, som jeg husker jeg leste i Daniel Kahneman, og det jo sånt forhandlingstriks, at du går ut, hvis den som går ut med første summen blir ankeret for diskusjonen, du fjerner deg ikke så veldig langt fra ankeret hvis du sier at dette her, 10 millioner kroner da, så er det veldig vanskelig å komme seg, det er veldig vanskelig å kontre med 3 millioner eller 17, altså helt forskjellig vei. Så det trikset da visst nok, for å unngå de smarte forhandlerne sitt anker, er å storme ut av forhandlingsmøtet. Hvis liksom, de foreslår en sum som så da blir naturlig utgangspunktet for samtalen, så skal du bare gå rett ut av møtet og kreve et nytt anker da, uten å bruke ord anker. Men altså, det er jo egentlig ganske logisk, og da tenker jeg sånn, A-ha, så jo helt klart anker her at Paul Wachter har skrevet, altså han låtskriveren, og har liksom vært det på første albumet, og da det veldig vanskelig å orientere seg, eller forhandle i det forhandlingsrommet, når han så definitivt primus motor låtskriveren, at å gå fra derfra og skal diskutere videre er nesten håpløst. Så burde du bare begynne på bar bakke, da, sånn i en etterpåklosskaffes navn. Da. Ja, det riktig, fordi i starten så var Magne bedre på biter av låter, og skrev dessuten ikke tekster, så selv om han hadde kanskje en hel låt innimellom, absolutt, så skrev han ikke tekstene, så da kom Paul inn allikevel, og kanskje også lagde melodilinjen, altså vokallinjen på låta. Så det var veldig vanskelig for han å lage en låt helt ferdig alene i starten. I Bridges, liksom bandet før A-ha og sånt, så var jo Paul liksom rett og slett kommet litt lenger i låtskriving og tekstskriving. Da. Mm. Og veldig sentralt, ett år eldre. Når du barn og tidlig ungdom, så det å være ett år eldre har enorm betydning, og det liksom umulig å ta igjen, bokstavlig sagt. Mm. Så det har også vært avgjørende, at han var på en måte sjefen i starten. Ja. En genert sjefen
som ikke fremstod som noen sjef, annet enn I studio, og da fremstår han veldig som sjef. Hvor gamle var det da de møttes da? Eller, var det første tegn på? 12-13. 12-13 år, ja. Og da, det da liksom aha formes sakte men sikkert, eller var det sånn? Nei, det startet med at jeg hadde alle mulige forskjellige band med andre medlemmer, Paul og Magne, og de var jo ikke heller venner før musikken, de møttes jo gjennom musikken, alle tre møttes gjennom musikken. Paul oppdaget at Magne hadde en forsterker og en gitar, og da liksom, da har du en med accomplice, ikke sant? Og så begynner man å spille, og så spilte du gitar begge to, og så begynner du, og så har du ett band, og så har du et annet band, og så et tredje band, og så etter hvert så formes da Bridges, som et The Doors-inspirert band. Altså det jo The Doors og Jimi Hendrix og sånn, som var deres røtter den gangen, og ikke noe syntpop i det hele tatt. Ja. Og Bridges lagde jo ganske sånn, jeg vil kalle det litt sånn mer sånn hippie-musikk da, og litt sånn, i dag så ville de sikkert sagt grøss og gru, men at det litt sånn symfonisk og litt sånn, nesten litt sånn, jeg vet ikke om Yes og Genesis var band de likte, men det vil i så fall aldri innrømme i dag, men det var i hvert fall sånn veldig lange låter og mye sånn. Det kan man høre på, begge Bridges-albumene er jo tilgjengelige, og det er, mye av det er kjempebra. Noen av låtene dukker opp som har hardlåter senere. Soft Rains of April, og Scoundrel Days og et par andre ting, og du hører noen riff her og noen ting der, og noen skisser der og sånn, men så og de har jo ambisjoner om å dra til England, men så er det jo to av medlemmerne som ikke har de ambisjonene like sterkt, så da drar Paul og Magne alene først, tenker de skal finne en vokalist da i England. Så finner de ikke det, så drar de tilbake, og så har de i mellomtiden sett Morten Harket, og de har faktisk invitert han med, men gjennom en misforståelse så blir ikke han med første gangen. Så drar de tilbake og får med seg Morten, og så sier Morten, som klart eldst i bandet, at ja, men la oss lage en demo først, vi kan ikke bare dra tilbake til London sånn uten videre. Så spiller de inn en demo, den demoen tar de med, og så begynner de å gå rundt med den demoen, og så går det en god stund da, før Warner faktisk kikke på det de får høre, og så er de i gang. Take On Me har vel også vært ute i flere runder og flere vinyler, og kom vel ut, var det 1984 eller 1983 de første versjonene kom ut? 84 kom første versjonen. Ja, jeg husker. Opprinnelig en Bridges-låt. Ja, det var det. Ja, som har hett masse forskjellige ting. De kalte den The Juicy Fruit Song en stund, ja, fordi den minte om den reklamen, og fordi den var liksom for kommers. Og så ble den lagt til side, og så ble den dratt frem igjen. Og dette var en låt som Morten da, på en måte hadde veldig tro på. Da. Og så etter hvert så blir jo da det gjort om fra en litt mer rocka låt med et syntriff til en mer ren syntlåt. Men det var jo også litt sånn necessity da, at når de dro over til England første gang, så hadde de jo ikke noe trommis, og da kjøpte de en rytmeboks. Og så hadde de allerede en syntinteressen inne fra Bridges, men så begynte de å se band som Soft Cell og The Human League, og se at i kjølevannet av punken så kom det en sånn syntbølge da, veldig inspirert av Kraftwerk, tyske bandene, og så liksom, så tror jeg de så bevegde seg mer og mer i den retningen, at det kunne være noe for dem da, når de ikke lenger hadde trommer og bass. Så dermed så kommer da Take On Me og blir til slutt tidenes synpop-låt, om ikke tidenes pop-låt. Ja, det er jo, snakker vi fortsatt, at det er liksom, at det er den mest kjente norske låta noen gang. Den og The Fox, kanskje nå? Ja, men jeg tror The Fox er jo allerede litt mer glemt. Take On Me gir seg jo aldri, det, altså. Og brukes i filmer og brukes overalt. Du har jo nå i likhet med The Fox basert en milliard på YouTube og Take gjør det samme snart på Spotify. Har Take On Me basert en milliard? Ja. Er det sant? Yes. Ja. Det er heftig. Jeg husker det har altså vært sånn populær låt som store artister, sånn Kanye West, og jeg har sett i Norge og på Roskilde og sånn, så drar de opp liksom den aha one hit wonderen da. Jeg lurer på om Kanye West bomma på den, for jeg tror han spilte på Roskilde og trodde at han var i Norge eller annet, så det kanskje var noe, en liten forglemmelse der, men ja, det er jo også, men det snakket de noe om det Kygo-samarbeidet?
Nej, det snakket de ikke om, men det tok ikke jeg lov på. Det eneste jeg vet at Magne ikke var så veldig happy for at Synthriff ikke var med. eller kanskje alle. Jeg tror, jeg vet ikke. Det ble ikke snakket så mye om. Det var et underlig samarbeid. Men Kygo jo en av de som virkelig har gjort det stort, og Alan Walker og sånn etter AHA, men det jo på en måte ikke band da. Det jo kanskje Røyksopp som var de første store som kunne liksom snuse litt på det, og i hvert fall det at de hadde stor suksess i UK, som var liksom, men og så det jo noen norske artister som komponister, Espen Linn har jo hatt hit med Beyoncé blant annet, og det har jo skjedd veldig mye, og nå det jo masse soloartister som gjør det stort, ikke så stort som AHA, men Sigrid og Aurora, det har jo virkelig skjedd noe der som var helt utenkelig den gangen, men Take On Me er, altså du kan snakke med hvilken som helst amerikaner og de husker den låta, selv om de ikke husker noe særlig av bandet eller vet hva det ble til av bandet etter det. Og i Tyskland så jo bandet megasvært, og i Sør-Amerika og i Russland og i England også så kan de jo turnere til hver minste lille by og trekke godt med folk og fylle O2 Arena. Så jo de på O2 Arena dagen etter Kendrick Lamar liksom. Så de mye større internasjonalt enn det folk klar over. Jeg tror at i konsertbillettsalg så tror jeg faktisk bare Depeche Mode, U2 og The Cure større av 80-tallsbandene som var dere samtidig. At de større enn Duran Duran, større enn New Order, større enn mange av sine samtidige. Da. For ikke å snakke om Soft Cell, Echo and the Bunnymen og sånne band som de var inspirert av. Human League, de mye større enn mange av de. Og Take On Me mye større enn alle disse jeg nevnte nå. Inkludert Cure, inkludert U2, inkludert Depeche Mode. Ingen av de har en låt som så mye spilt, men de har jo veldig mange, de har en mye bredere katalog da. Så det det som på en måte har blitt å ha skjebne og har forblitt det, at også i den streaming-tiden, så det Take On Me som bare stikker av. Og det gjør dem til et band som har en hit som større enn noen av dere samtidig, og Take On Me sannsynligvis på topp 5 over 80-tallets eller kanskje til og med inkludert 70-tallet. Det helt utrolig hvor stor den låta hvis du ser liksom fra den tida 70-80, altså 60, 70, 80 og 90-tallet og frem til liksom du kommer til mer samtidige artister da, som selvfølgelig har enormt store streamingtall. Men Take On Me konkurrerer jo med alt fra liksom før streaming kom da. Og det utrolig, men det bare den låta. Og det er jo det jeg håper skal forandre seg. Og det veldig gledelig faktisk at mange av de som har respondert på filmen etter at den ble vist på Tribeca, hvor også amerikanere kunne streame den da, de liksom, jeg må sjekke ut mer av hans musikk. Jeg trodde de bare hadde Take On Me, men de har jo masse annet bra, og dette med altså at folk hører på mer av musikken da. Det jo en hemmelig, en veldig offentlig og tydelig ambisjon for meg, at folk skal oppdage at de har veldig mye mer enn Take On Me, og de et undervurdert band. Bruker du noe tid på James Bond-låta i dokumentaren? Ja da, den der, fordi at det jo den store allsanglåta, og det jo også en morsom historie knyttet til den låta, så den absolutt med. Når de spiller live, så kunne de like gjerne avslutte med den som Take On Me, for live så den vel så populær, men det jo også fordi den hakket mer allsangvennlig da, eller i hvert fall minst like allsangvennlig. Eller så merker du at live så Scoundrel Days en veldig stor live-favoritt, en låt som aldri blitt ut på single. Det liksom gøy. Og Living a Boy's Adventure Tale, selv om det ikke en allsanglåt, så jo det en veldig populær låt som aldri blitt ut som single. Og så selvfølgelig den Sun Over Shines on TV, en stor live-favoritt. I've Been Losing You, Crying in the Rain. Bare hele den tidlig epoke, den første epoken og katalogen her, altså det helt imponerende med en haug med stykke låter, men det jo ofte sånn, man må mimre for nesten komme tilbake til de låtene, at det er så brutalt at det er liksom bare noen få av de aller største hittene som virkelig
består da. Altså alle de låtene du nevnte nå jo altså helt enormt altså personlige favoritter for min del også, men det ikke noe man finner på å sette på, eller som man kanskje hører. Så brutalt jo det tidsfiltret da. Ja. Nei, altså mange av disse låtene var topp 10 hits i England, men de mistet USA ganske fort. De kom på listen med Sun Over Sunset TV, men en god del lenger ned enn Take On Me, og så kom de også inn i USA med Cry Wolf. Men etter det så har de jo ikke hatt noe inne på hitlistene der. Og selv om de fortsatte å ha store hits i England, og etter hvert mer og mer i Tyskland, og mange andre land hvor de har hatt store hits, da, så har ikke de overlevd på samme måte. Men man kan si at svært mange band står igjen med noen låter som står veldig mye tydeligere frem enn andre. Mm. Så det er ikke sånn at det er ikke mange band hvor det liksom, hvor du virkelig har massevis. Og så jo tiden funny da. Fordi etter at Beatles kom på streaming, så har følgende skjedd. Den mest streamede låten George Harrison sin. Yes. Og så John Lennon, og så Paul McCartney. Men Paul McCartney har flest på topp 10. Mm. Men George øverst. Det synd han aldri fikk oppleve. Så på en måte, George, som brukte mange år på å liksom bli anerkjent som en viktig låtskriver i The Beatles, fikk til slutt en hit på Abbey Road, som jo Frank Sinatra trodde var den beste Lennon McCartney-låta, som var Something. Og så Here Comes the Sun er nå den mest streamer låten på Spotify til The Beatles. Da. Så de er jo et band som liksom ikke har like tydelig en definert hit, og det er det noen andre som har, men jeg vil jo si at det er flere band i verden som har en definert hit enn det motsatte. Ja, ja. Simple Minds har en. Rolling Stones, vil du si at det er Rolling Satisfaction? Rolling Stones, i hvert fall er Satisfaction helt klart i en egen liga, og de må liksom alltid spille den til slutt. Human League har en låt, New Order har i sterk grad en låt, så det kan du se hvis du går inn på streaming på artister, så ser du at nesten alle artister har en som stikker seg langt foran de andre. Det som med Coldplay for eksempel, jeg tenker det er et av de nyere eksemplene på også en enormt sterk katalog, og hvor det kanskje ikke peker seg ut en enorm hit. Jeg tenker de har ikke den ene one hit wonderen som skygger på de andre. Det er veldig mange jevnbyrdige store låter her. Ja, de har helt klart fått det noe der, men kanskje også tiden er litt annerledes i forhold til det å bli stående igjen med kun en hit, men absolutt, det er absolutt det. Men det er faktisk den låta de har sammen med, det er Chainsmokers. Chainsmokers, er det det mest populære? Det er den mest populære. Ja, den er ganske langt over, men så har de et mye jevnere ellers da. Det var vel på, jeg tror det skyldes jo litt, hvis de har sånne samarbeidsprosjekter, så kan det jo være at de får drakraften og algoritmene fra den andre artisten og sånt også. Det er jo, de er jo veldig forkludret i tallene og hva er ekte. Det er jo to forskjellige måter å bli spilt i Spotify, og det er jo bare å bli eksponert i en spillliste eller bli fysisk valgt da, eller altså at du klikker på den, og det burde jo nesten vært så mulig å sortere på begge delene, spør du meg. Ja, det er sant, men det er faktisk et litt sånn interessant tema i forhold til at mange musikere er veldig provosert av streaming-alderen, fordi at de har vært vant til radiospilling og fysisk salg. Og jeg kan forstå det, og det er sikkert modeller, jeg er ikke nok inne i det til å se om liksom, det er blodig urettferdig eller ikke. Det er jo selvfølgelig urettferdig at han som har skapt Spotify er rikere enn Paul McCartney, men på en annen side så bidrar han jo til å få musikk ut til folk på en måte som er verdt noe. Men det som er interessant er at en del artister som aldri i livet hadde tjent til livets opphold på platesalg før, nå gjør det på grunn av lister, fordi de plutselig kommer inn på en sånn New Age-liste, eller en yoga-liste, eller noe sånt, eller andre typer lister som gjør at du plutselig kan nå, og at du kan nå hele verden, på en måte hvor du før var avhengig av distribusjon i hvert enkelt land, så kan du jo nå teoretisk sett i dag nå hele verden fra soverommet, ikke sant? Så det er på en måte, det er begge deler da. Konkurransen er helt sinnssyk, så antall streams kan overhovedet ikke sammenlignes med fysisk salg eller radiospilling, men på en annen side så har du en mulighet som er helt unik da, så jeg kjenner jo til både musikere som er veldig frustrert av den modellen, og andre musikere som lever av det, som
fullt innforstått med at de aldri hadde klart å leve så godt av det i den gamle tiden. Da. Mm. Så Beatles var en av de siste som var inn på Spotify, og det vel noen der som ikke der inne enda, faktisk. Jeg husker om AC/DC har de... Det er noen som holder stand, enten fordi at de litt sånn smalere artister som klarer å opprettholde et platesalg og en live-greie, og føler at de vil holde fast på en litt sånn eksklusivitet. Mm. Men jeg ser stadig flere av de som holdt på sånn de første årene har gitt seg. Og så er det jo noen, men det er jo stadig færre. Jay-Z holdt seg unna lenge fordi han hadde sin egen. Mm. Og sånn, men og så er det jo noen som trekker seg vekk en stund fordi de skal gi ut ting fysisk, og så kommer de tilbake og sånt. Jeg tror hovedgrunnen til at mange snudde etter hvert, var at du så at det som var morsomt, at det dukket jo opp, og det var veldig bra versjoner også. Det kom en haug med coverlåter av, altså, pappa satt og hørte på coverlåter av Beatles uten at han skjønte at det ikke var Beatles, for altså, de var så bra kvalitet på det. Hvis du hører på et sånn helt sånn bakgrunnsmusikk, eller bare på en laptop, så er det veldig vanskelig faktisk å skille med, som hører faktisk litt etter et par sekunder for å høre om det ikke. Så det, han satt og hørte på Beatles, sånn, eller sånn tribute band til Beatles, som da tenkte de har sopt inn alle de årene her, og liksom, for det, coverlåter er jo fritt framfor alle å lage. Ja. Så det, og da får du jo alle inntektene på masteren, og låtskrivepengene er jo ikke all verden fra streaming, så det var jo en kjempeinntektskilde for de artistene som ikke gikk ut der og la ut låtene sine. Jeg tror det har vært en viktig grunn, og så er det jo det at Beatles skal nå nye generasjoner, så kunne de ikke la være å være der hvor nye generasjoner hører på musikk. Mm. Og så tror jeg også at det der eksklusivitetsgreia som har vært en sånn greie også i filmbransjen veldig lenge, er i ferd med å stå litt for fall, fordi at hvis ikke du har en kino å gå på, så hjelper det ikke hvor mye du liksom tviholder på kinovinduet, for at de folka som ikke har en kino, de kommer ikke til å gå på kino uansett. Mm. Så nå ser du at i litt større grad så er det kinoene selv som får inntekt også av hjemmekino, før den går over på de andre. Og det samme gjelder da, du selger ikke nødvendigvis mindre vinylplate, fordi om du er på en streamingtjeneste, fordi at de vinylfanatikerne skal ha det uansett, og de andre har ikke platespiller uansett. Så, ikke sant? Og så er det klart at noen, jeg kjøper jo ikke alt på vinyl hvis ikke det er bra nok. Du får jo på en måte en mulighet til å teste det ut da. Litt mer enn når du stod i butikken med sånne øretelefoner. Ja, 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 ja. Nå kan du liksom høre på flere ganger, men du gir det jo som regel ikke så veldig mye flere enn sjanser, for du har ikke tiden til det. Så ikke sant? De aller største platene kjøper jeg på vinyl, selv om jeg kan bare sitte og høre på dem på streaming, fordi at liksom, de ville ha på vinyl. Mm. Nå vil jo aldri CD-salg eller vinylsalg kunne komme tilbake til de høydene som var tidligere, så det vil jo alltid være liksom litt mer et nisjeprodukt. Men jeg tror ikke liksom, altså vinylsalget styres av andre mekanismer enn at det finnes digitalt. Jeg tror ikke de kjøperne hadde kjøpt på vinyl uansett da. Nei, jeg tror du har rett i det. Altså det er, de nisjeproduktene kommer til å overleve. Også noe som heter CD kom tilbake. Jeg synes det høres helt absurd ut, men jeg tror man bare romantiserer de gamle formatene, og så er det litt blaff. Men, min gode venn Christer Falk gjør et skikkelig godt forsøk nå på å revitalisere CD-en, ved å gi ut masse norsk på CD. Og jeg tror at han... Jeg tror at i starten så var det litt sånn det der, altså vinyl er utrolig mye dyrere, men nå har jo det vært så suksess på CD at han gjør det også på vinyl, selv om det er mer PS og sånt nå, så det er jo på en måte, og det åpner jo opp for at disse tingene kan havne på streaming senere også, fordi at du digitaliserer ting som ikke har vært gjort tidligere, som på en måte bare har blitt liggende på vinyl. Så det er litt artig. Det kommer jo til og med ut ting som jeg har gitt ut fra kassettalderen. Ja. Så faktisk et av mine første band, Brød og Sirkus, ble med i den Christer Falk-kampanjen og finansierte seg skikkelig raskt. Mm. Det var vi fornøyd med. Men det er gøy at musikken blir liggende ute, at det er søkbart. At liksom når vi er borte fra dette livet her en eller annen gang, så er det fortsatt altså, mulig å høre på våre gamle skranglete låter i de tjenestene. De kommer jo bare til å leve videre i kataloger, og det er jo veldig fint vitnesbyrd å etterlate seg. Absolutt, absolutt. Altså, jeg tror også at jeg tror vi kommer til å trenge fysiske produkter, for at liksom, vi kommer vel til å få en covid-aktig virus på nett, som liksom sletter. Tenk å få slettet alle spillelistene. Jeg har lagt spillelister nå siden jeg fikk meg Spotify, så jeg hadde mistet alle de spillelistene. Det hadde jo vært som å miste de fysiske platene, men jeg er forberedt på at det kommer til å skje. Ja, altså det har høy affeksjonsverdi, de listene for meg også. Jeg kjenner meg vel igjen det.
Men tilbake til dokumentaren din da, så når vi inne på det her med Spotify, altså hvordan gikk det med liksom klarering av musikk og sånt for dokumentaren? Var det komplisert? For altså for den jevne seer så tenkte man sånn, ja men det jo aha sin dokumentar, det bare å ta med den musikken du vil ha, men så lett det jo ikke. Nei, det absolutt ikke så lett. Du har plassselskap, tre forskjellige plassselskap, tre forskjellige publishing-selskap, men i tillegg har du alt arkivmateriale på TV, fra TV-kanaler, stillbilder og så videre, så hele alt som har med klarering av rettigheter har vært en enormt stort arbeid og en enormt stor utgift for dokumentaren. Og outsourcer du bare hele den dritten, eller var det? Hva? Outsourcer du hele den greien? Ja, vi hadde hjelp, men vi må jo på en måte forholde oss til det hele tiden selv også, fordi at du hele tiden må gjøre prioriteringer da. Mm. Og det påvirket jo også prioriteringen av den musikken som ikke er å ha, for at du vil jo gjerne ha et parti hvor du viser litt av inspirasjonskildene og de tingene der. Så, men vi hadde et godt samarbeid med å ha der. Det er klart at den største hitten er jo den som på en måte man må betale mest for også for å opprettholde en markedsverdi der og sånn, men det er jo sånn at artisten, komponisten og plateselskap eller altså artisten kan jo si fra seg litt av sin andel, men publishing og plateselskap lever jo av det, og det gjør for så vidt artisten nå. Så kan man si at, ikke sant, man kan diskutere, ja, men vil ikke dette gi både publishing og plateselskap og artistene mye mer inntekter hvis filmen, men, de kan jo, men det er på en måte en forklaring man gir hver eneste gang. Det er det. Og den blir man jo litt lei å høre hver eneste gang, så jeg kan forstå det, men så her ble det mer liksom å lage en fornuftig pakke da, fordi tross alt så liksom, det er litt sånn, de får betalt, og vi får mer enn vi kanskje normalt ville betalt for. Så sånn sett så er det et helt fint samarbeid. Mm. Det var en god del arkivting jeg gjerne skulle hatt som ble for dyrt, men vi har såpass mye arkiv i filmen allikevel at jeg tror ikke man savner noe, og så ligger jo på en måte veldig mye av det på YouTube. Da. Det var faktisk en ting som jeg grudde meg litt for, sånn, hadde denne filmen kommet før YouTube, så ville jo veldig mye vært sånn gjensyn med ting du ikke har sett på MTV på 100 år, men på grunn av YouTube så ville jo blodfansen ha sett mye av det før. Mm. Men så fikk vi jo tilgang til en del ting som aldri har vært ute før, blant annet at Magne filmet masse på 80-tallet, og yes. Lauren, kona til Paul, filmet masse, så vi har mye som ikke er publisert før også. Det er gøy. Ja, spennende. Altså, det er jo, tenk at man hadde, jeg synes det er så overraskende å se at det er så mye amatør footage fra 80-tallet og 90-tallet, at folk hadde de her jævlig dyre videokameraene som vi måtte ha på skulder. Sånn, mamma og pappa tror jeg blakka seg for å sånn, dokumentere familie og barnelivet vårt og sånt. Og det var sånn, jeg husker det var sånn, jeg hadde en VHS sånn, avspillet. Altså, det ser jo dobbelt så store som de her nyhetsreporterne går ut og fly med nå. Ja. Det er helt vilt. Ja. Nei, så Magne fikk seg et sånt da, og Martin fikk seg et fotoapparat. Og, så de, og det var faktisk litt tilfeldig at det ble oppdaget. Jeg vet ikke, enten hadde Magne glemt det, eller så bare han glemt å si til meg at han hadde ting. Så det var ikke noe sånn umiddelbart, du, jeg har masse materiale. Det var mer sånn at vi lette etter stillbilder og sånn, og vi ante ikke at Magne hadde filmet så mye. Er det noen kjente personer eller artister, for det er jo også, du ser dokumentarer dukker opp og blir intervjuet og sånt. Jeg intervjuet litt flere enn de som ble med til slutt, faktisk. Men det er en del av de viktigste samarbeidspartnerne er med, da. Men jeg har ønsket at filmen hovedsakelig skulle fortelles av de tre. Mm. Så de dominerer mest. Jeg synes noen ganger at det blir sånn kjedelig å høre for mange andre prate om. Ja. Og også det har vært en ambisjon å lage en film som ikke bare handler om å ha, men som handler om de tre som er å ha. Mm. Det handler om Morten, Pål og Magne som er de som har skapt å ha. Og hvordan de har fått det til, og hva som har vært utfordringene etter at de fikk det til. Så jeg har gitt de absolutt mest plass. Det er alltid sånn når jeg ser sånne musikkdokumentarer, og jeg ser sånn veldig aktuelle, store, kjente artister skal uttale seg om det gamle bandet og deres inspirasjon, tenker jeg at dette her er så fyll da. Og for å kunne klistre på noen navn, og kanskje de også pusher de sine sosiale medier. Så det er sånn, jeg får alltid litt sånn kynisk følelse over at liksom, når du plasserer liksom bare har han Disney-artisten der noe med å snakke om Bee Gees? Det var et fiffig grep. Det er jo ikke noe vanskelig selvfølgelig å finne folk som har et forhold til Take On Me. Der kunne man jo sikkert valgt masse artister som ikke har hørt om å ha bortsett fra den låta. Og det er jo også en velkjent sak at veldig mange
artister har et forhold til å ha. Coldplay for eksempel, og Kanye West og så videre og så videre. Men jeg føler også at det liksom litt vel mye brukt, og at det blir etter hvert nesten en sånn klisjé, at det alltid skal være noen som skal inn og si akkurat de tingene der. Mm. Jeg nøyde meg med en. Og som sier det helt spontant, så det ikke for filmen engang. Mm. Et amatøropptak. Og det synes jeg holder, men så er det, Jan Omdal kommer jo inn og ramser opp en del av de som har hatt AHA som forbilder. Men du kan si filmen har mye av de klassiske elementene som en musikkdokumentar skal ha, så har den kanskje noen elementer som jeg føler har vært, som jeg har droppet fordi de har vært brukt litt vel mange ganger da. Det er en ting jeg er veldig nysgjerrig på, som man vet veldig lite om, og det er kanskje veldig uskrevne regler på det. Hvor mye blander artistene seg vanligvis i sånne dokumentarer som det her, og hvor mye var AHA involvert i sånn type postproduksjon på denne? Jeg tror at hvis bandet selv, sånn som Metallica, bestiller, så vil de sikkert også mene mye mer. Men så vil det jo da naturlig være uenighet også innad i bandet, sånn at når James Hetfield ønsket å stoppe den dokumentaren, så fikk han jo ikke flertall for det, så da ble den jo fullført. Og i ettertid så tror jeg at Some Kind of Monster er en film som bare var bra for Metallica, selv om de tidligvis fremstår som ganske barnslige. Men ikke sant, forskjellen da på Metallicas dokumentar å ha er jo at de der, de skriker til hverandre, de skriker opp i trynet på hverandre, og de har faktisk ansatt en psykolog. Mm. Noe flere i kretsen rundt AHA mener at AHA også burde gjort, men som de ikke har gjort. Ja. Og så er det jo ikke skriking som er den norske greia, det er silent treatment og lange, lange, lange e-mailer. Passiv-aggressiv baksnakkingsteknikker. Ja. Men det høres jo veldig ut som, du var jo... Det høres jo ut som helt åpenbart at det var et behov for en psykolog der, for det sånn som du beskrev det i sted, du satt jo og lyttet og de tømte jo seg verbalt til en person du ikke har møtt så mange ganger heller, og det sier jo litt om at du ble jo nesten sånn psykologrolle for deg oppi det hele da. Skulle kanskje gått enda lenger inn i den forsøksvis, den rollen. Nei, sånn at når filmen var ferdig, så har ikke de hatt så mye. Og liksom, du må finne balansen der. Det er ikke tvil om at jeg er ha-fan og ønsker å ha alt godt. Mm. Men hvis jeg lager en helt motstandsløs, ren fanfilm, så vil den fort bli glemt og oppleves bare som en film som er lagd av bandet. Ja. Og det tror jeg ikke bandet er tjent med, uansett hvor mye de selv kanskje kunne ønske. Ja, vi har hatt masse suksess også på 2000-tallet, men ja, da vi skal nevne det, men det er ingen som er interessert i å gå så dypt inn i hver lille detalj av suksess de har hatt også etter 2000, fordi alle husker dem jo tross alt først og fremst for 80-tallet. Og da blir det på en måte litt sånn der, at, ja, litt for bestilt da. Mm. Og det er klart der skal jeg ærlig innrømme at Taralf som manager nok ønsket seg en litt mindre konflikt basert og litt mer sånn opptur-type greie, og den oppturen hadde de jo fått hvis de hadde kommet seg i det jævla studio sammen og gjort en låt. Jeg hadde ikke nekta det, jeg hadde puttet det i en gladelig jeg, men når det aldri skjedde så. Når du viste, eller ja, du på et eller annet tidspunkt så viser du jo det her til, de var ikke samlet da heller når du viste det til, så du den med en og en da, eller? Jeg så den med Magne og hans familie, og de var kjempebegeistret. Ok. Det var gøy å sitte der, og det var en utrolig lettelse da, å sitte i samme sal og full guffe på lyden og liksom skru enda litt høyere. Ah. Og så ha Magne der med kona og sønnene, og liksom merke at de syntes det var gøy underveis. Og så var det selvfølgelig litt kommentar, vi tok en del etterpå, men sånn, det var liksom, yes, det var tommel opp, så det var veldig gøy. Og så var jeg jo, jeg visste jo fra hele arbeidet med filmen at Paul ville være litt mer skeptisk til å la konfliktene ta for mye plass, så jeg grudde meg litt mer der, og jeg visste at han kom til å se den i USA. Jeg tror at uansett covid eller ikke, så hadde jeg nok aldri fått de inn i det samme rommet og se den sammen. Jeg prøvde på det. Prøvde å få at hvertfall Morten og Magne kunne se den sammen. Men Morten er jo en som ikke
egentlig har lyst til å se seg selv. Så han hadde egentlig ikke planer om å se filmen i det hele tatt. Han ville overlate det til kona og til Harald. Men etter at de hadde sett den, så følte han behov for å se den allikevel. Og da viste det seg at der Harald hadde noen innsigelser, så syns Morten det var helt greit. Det som var felles for alle tre, var at de ville heller ha mer av seg selv enn mindre. Så det var mer at de savnet ting enn at det var sånn ta ut det eller ta ut det, som for så vidt er en klassiker som jeg kunne forutse, for folk er jo stort sett glad i å se seg selv på film. men de hadde anledning, ikke som et kollektiv til å påvirke filmen, men hver enkelt. Men, altså jeg mener at når du intervjuer noen til en dokumentar, eller til hva som helst, så bør man ha liksom anledning til å lese gjennom, se gjennom, for å få for liksom på en måte å, liksom, ja, jeg sa det, men jeg sa det litt feil, eller jeg mente det ikke, eller jeg angrer på at jeg sa det. Så det hadde alle hadde anledning til å gå inn og ta ting ut av seg selv, men ikke av de andre. Og ikke at bandet kollektivt skulle finne frem til en versjon av filmen som kunne passe. Ja. Det minner meg for øvrig om noe som er at jeg har jo noen outtakes som jeg må huske å dele. Altså ting som ikke er med i den ferdige filmen. Hvor blant annet jeg prøver liksom å snakke med Magne om liksom hvordan kan jeg lage filmen på en sånn måte at liksom, at alle blir fornøyd. Og så sier man, det kan du bare glemme, jeg kommer aldri til å klare å lage en versjon av denne filmen som alle er fornøyd med. I så fall blir det verdens kjedeligste film, for da kommer den til å være pusset og polished i alle kanter, og der fikk han helt rett i. Akkurat det utsagnet er ikke med, fordi det passer liksom ikke helt inn i forhold til et annet utsagn, så filmen kunne ha startet med det, men starter nå med noe annet. Men det fikk han helt rett i da. Så det å plise alle sammen var en umulighet på grunn av de grunnleggende konfliktene som ligger der. Men jeg tror jo, har jo hele tiden hatt en klokketro på at filmen, altså, du ser alt så mye sterkere selv. Så der du kanskje føler at det er så mye konflikt, så vil andre si nei, men det touches jo bare innpå litt her og litt der. Det er jo mest om musikken og om bandets historikk og sånn. Og så vil liksom, Magne sier så mye om det og det, og jeg slipper ikke til, så vil andre kanskje si jo, men alle slipper jo til. Jeg føler jeg blir kjent med alle tre, og kan forstå alle tre, og kan synes alle tre er litt håpløse. Altså sånn, det vil nok, ikke sant, du vil alltid fokusere veldig på deg selv og din opplevelse av filmen. Og Harald, som jeg har hatt kjempebra samarbeid med hele veien, men som også det har vært litt gnisninger med, han kan jo selvfølgelig være dritlei av en del av de tingene de gutta sier, fordi han har hørt det 1 million ganger. Ikke sant? Så liksom, åh, må du ha med det? Jeg er så lei. Mens 9 av 10 publikummer har aldri hørt det, og har ikke peiling. Og det har jeg allerede fått bekreftet på de få visningene som har vært. Det er masse folk som er veldig overrasket over en del ting de ikke ante om bandet eller om enkeltmedlemmene. Så det er klart, blodfans som har lest bøkene, som leser alle intervjuer og som liksom, på en måte, har diskutert på sosiale medier og alt sånt, og de vil jo selvfølgelig kjenne igjen en del ting fra tidligere. Men de utgjør en liten del av de vi ønsker å nå. Vi ønsker å nå alle musikkfans og alle som er nysgjerrig på aha-fenomenet, og da vil mange ting som for noen er liksom gammelt nytt være helt nytt. Men hvordan når man alle med en dokumentar i 2021? Nei, altså alle, det er jo på en måte alle som er interessert. Jeg har ikke lyst til å prøve å presse noen som ikke er interessert i utgangspunktet, men det jeg merker selv er at jeg ser gjerne en dokumentar om Sparks, for eksempel, som kommer nå, selv om jeg ikke har noe spesielt forhold til Sparks. Jeg ser dokumentar, egentlig nesten alle musikkdokumentarer, uansett om jeg er interessert i band eller ikke. Så for meg så er musikkdokumentar interessant selv når jeg ikke liker musikken. Og det tror jeg gjelder de fleste som er over gjennomsnittet musikkinteressert. Og så har du jo veldig mange mennesker som ikke er utpreget musikkinteressert, men spesielt i Norge som er allikevel interessert i fenomenet aha. Særlig i Norge fordi at det liksom er aha er aha, liksom. Så mange er nysgjerrig. Det merker jeg liksom på responsen. At det kommer til å gå folk på Hamar og i Mo i Rana og se denne filmen som kanskje aldri har sett en film jeg har vært involvert i før. Fordi det aha-fenomenet er unikt, da.
Og så og det samme gjelder i Tyskland og England og en god del steder hvor liksom det der å komme inn bak, for det jo den forventningen da, om at man får vite noe og få et glimt bak backstage på et eller annet nivå her som, og liksom, og få hele historien fortalt da, selv når du kanskje husker deler av den, så vil du gjerne få den fortalt på nytt, ja, hvordan var det egentlig den Take On Me ble til, ikke sant, sånn ble ikke den utgitt flere ganger, og så må du liksom, og så, ja, jeg tror jeg har sett en dokumentar om Take On Me en gang for 15 år siden, men du vil liksom bli påminnt om det, så jeg tror at det et potensial hos å ha fansen, og så hos musikkfansen, og så mer hos ja, hva skal jeg si, 80-tallsfansen, altså de som har et nostalgisk forhold til 80-tallet å ha, og som derfor får lyst til å se denne filmen, også for å få en slags påminnelse om sin egen ungdomstid. Jeg tenkte jo veldig så mye på hvordan, altså, hva, hvor vet du hvor du skal, hvor, etter den har vært på kino, hvor havner den da? Altså, hva, altså er ikke det også en avveining? Skal vi gi selgen til NRK, la den ligge i spilleren der, skal vi selge til Netflix? Altså, hvor er det beste stedene for musikkdokumentar å leve i 2021? Nei, YouTube, altså, det er ikke tvil om at, altså, NRK er den jo solgt til, så der kommer den til å gå i serieversjon 4 episoder, og der kommer den til å bli liggende, og det er jeg glad for. Jeg er ikke så opptatt av å få betalt hver gang noe kommer ut, så lenge jeg har fått betalt når jeg har lagd det. Jeg er mer opptatt av at ting er tilgjengelig, så jeg er utrolig glad for at vi har fått en bra deal der hvor den blir liggende. Og så er den solgt til masse TV-kanaler rundt omkring i verden, men der vil det jo være litt mer begrenset tid. Og så håper jeg at den havner type på Netflix eller en av de andre streamingtjenestene til slutt, sånn at den blir liggende der og, og der blir tilgjengelig for alle, for alle som ikke da har fått den rett i sitt land, da, sånn som Tyskland, UK, og nå er vi ferdig med å selge til USA, Australia, Korea, Japan. Det er masse interesse rundt omkring, men for meg så vil den beste landingsstedet være der, men så er klart den kommer også til å bli tilgjengelig på iTunes og på alle mulige sånne, sånn at folk kan da laste den ned og ha den hos seg selv. Og så er det mange som spør etter Blu-ray og DVD, fordi de vil fortsatt ha fysiske produkter. Og jeg kan jo, jeg kan røpe, det som er det aller mest jeg er lei meg for at ikke jeg fikk til nest etter å være vitne til et nytt album da, som ville vært det helt optimale, det er at jeg ikke har fått til noe soundtrack-utgivelse. Jeg hadde lyst til å gi ut en trippel vinyl, hvor liksom de hadde en side hver. Ikke sånn nødvendigvis med låter som er skrevet av hver enkelt, men et litt sånn tematisk knyttet til hver av dem. Og jeg har ikke fått med meg plateselskap på det. Nå har jeg jo ikke platekontrakt akkurat nå, så der liksom mangler kanskje den interessen. Så kan du, og liksom, det er ikke noen som, altså alle de tre plattselskapene, de har kun hatt interesse i fellesskap, kanskje for å få boost opp litt, men det vil jo skje uavhengig om det er en konkret utgivelse. Men jeg synes det er synd, og litt rart, for å være helt ærlig, at ikke man har tenkt, ok, greit, vinyl er dyrt, men hvis du da gir den ut i andre formater samtidig. Tenkte du en, best, altså en slags best-off-greie? Nei. Eller tenkte du at, for jeg ville tenkt at hvis de hadde laget en ny låt til dokumentaren, som man da kunne ispedd med andre låter, så ville det, det er jo veldig vanlig å se som på en måte et ekstra promo-boost. Ja. Jeg mener at to nye låter kombinert med soundtrack som ikke var bare greatest hits, men som faktisk var litt mer deep cut som det ville ha vært. Da. Ja. Selv om veldig mange av hitsene er med i filmen, så mener jeg at å gi ut de enda gang ville vært liksom... Men det er klart at da ville det heller ikke vært en utgivelse som kanskje ble sånn enorm... Men jeg tror faktisk at de har så mye blodfans, så mange dedikerte fans, at et opplag av en trippel vinyl faktisk ville solgt. Og jeg vet at den Unplugged solgte, det var jo også trippelalbum. Liksom. Så jeg ser ikke noen grunn til at ikke dette kunne skjedd. Men jeg tror hadde de hatt en ny platekontrakt, og hvis bandet hadde sett en åpenbar... Liksom, du kan si det sånn da, at når det kommer en film så er det sånn, det kan gjøre filmen, det kan gjøre bandet skade. Det skal mye til, vil jeg påstå. Men det kan også gjøre bandet bra. Men hvis det er skadelig for bandet, så er det best å bare trekke seg unna og ikke ha for mye med det å gjøre. Hvis det, ikke sant, det motsatte. Så kan du si at på en måte så kan det også være positivt at ikke det er for promotert av bandet selv, for da oppleves det litt mer som et bestillingsverk. Og at, at det kanskje er den langsiktige effekten av filmen som vil ha størst betydning. Da. Men det jeg vet er at en dokumentar om et band som jeg er interessert i skal være jævlig dårlig for at ikke jeg får noe ut av det.
de eneste dokumentarene jeg sterkt misliker de hvor det bare snakkes som en artist, og de ikke engang har klarert musikkrettighetene. De kan jeg klare meg uten. Mm. Jeg har sett et par med Bowie, for eksempel. Alle bare snakker om han, og de har liksom, han snakker ikke selv. Han gjør ikke det, da. Og de har ikke musikkrettighetene. Ja, ikke sant. Og det eneste han snakker er noen få klipp de har kjøpt et eller annet sted, som egentlig på en måte ikke... Ja. Så... Men ellers så er det en god del musikkdokumentar som ikke er liksom top-notch, men som likevel er veldig interessante, og som gjør nytten, i hvert fall for min del, i forhold til at jeg får fornyet interesse for det band eller den artisten. Da. Mm. Så jeg tror denne filmen kommer til å gjøre mye bra for AHA. Ja, det håper jeg også. Jeg gleder meg veldig til å se det her. Skal definitivt se det om du blir på... Den blir fort på NRK da, når du kommer dit. Du kan jo komme på, du er herved invitert til premieren 3. september på Colosseum. Oi, oi, oi. Bare du minner meg på det. fordi at det kommer til å være mange som vil på den. Vi hadde jo et utsolgt Colosseum i fjor høst, som da selvfølgelig røyk på grunn av covid. Det solgte ut på 10 minutter, og da var det et samarbeid med AHA i den forstanden at de skulle ha konserter og sånn, og den er jo nå flyttet til mai, og det kommer til å fortsette å være en spesialvisning i mai for den fansen som kjøpte billett, fordi at de kjøpte billett, det er jo 90% utenlandske fans, som har tenkt å komme til Norge, både for å se filmen og for å se bandet, og da må vi jo ha en visning fortsatt for de, så de fortsatt kan se filmen, selv om de ikke lenger får det som verdenspremiere. Da. Mm. Så får vi se hva slags special screening det blir, men det blir altså i mai, mens vår premiere nå blir 3. september. Men er gutta med på premieren også? Få se. Det er ingenting som er sikkert. Skal det nok veldig mye til at alle tre, rett og slett bare fordi at de uansett ikke er i samme land. Mm. Men vi får se. Så langt så har Morten i hvert fall gjort noen intervjuer i forbindelse med Tribeca og Tyskland. Mm, kult. Jeg skal jo til Tyskland nå på fredag for München filmfest-premieren. Mm. Og så kommer han ut i Tyskland etter hvert, og så står det en haug med andre land for tur fremover, da. Både før og etter den norske premieren. Så det skal bli spennende å se. Men det har vært nesten i overkant positivt så langt, faktisk. Og så da er det å være på sånne filmfestivaler, da. Er det som jeg forestiller meg, at det er som networking på speed, og full pup hele tiden, kaffer og hilsinger, og og se hverandres ting og sånn? Det er veldig sånn. Og så er man ofte på festival både med en film som er ferdig, og en haug med filmer man ønsker å finansiere. Aha. Så man har både liksom noen visningsdager og noen promoteringsarbeid. Ja. Og så med en gang det er ferdig, så har man møter om fremtidige prosjekter. Så man liksom, det er på en måte et marked som går begge veier. Det går både fra salgsagent som selger distributører, og fra produsenter som selger nye ideer til salgsagenter og distributører. Yes. Så man er liksom litt schizofren da. Man er der for å selge en film som er ferdig, og man er der for å selge en ny film, og de mellomleddene er der både for å selge en ferdig film og for å kjøpe en ny idé. Mm. Det høres, ja, for man forestiller seg fort at det er liksom linskjorte, solbriller og noen kalde drinker i kann, men det er nok mer arbeid enn sånn. Ja, det er aldri at man jobber så mye som da. Det er liksom møte på møte på møte, ofte halvtime mellom hvert møte, og løpe mellom de forskjellige stedene man møter folk og sånn. Men ikke rart at folk henger seg i lysekrona da på kvelden og skal få ventilert litt. Ja, du har hørt om den historien. Ja. Han har vært her opp. Ja. Ja. Jeg tok ikke opp historien da, for da snakket vi med Big Brother, og da hadde vi så hyggelig stemning, så jeg vet ikke helt hva. Jeg tenkte han kan få lov til å ta det frem selv hvis han har lyst. Du vet at kona hans, Julie Wiggen, spilte jeg film med på tidlig 80-tall flere ganger, så det er liksom forbindelser alle veier i Kultur-Norge. Altså. Julie Wiggen var en av de Vam og Vennerød skuespillerne som gikk igjen i en del filmer, og jeg gjorde også det, så vi ble kjent og spilte jo faktisk kjærester da, i Åpen Fremtid, en film av Vam og Vennerød fra 1983. Så, jeg så inn på IMDb at du hadde en ganske bra skuespillerkarriere på gang her på 70-80-tallet. Og så ble det mer regissør, produsent etter det. Ja, og filmarbeider også. Jobbet i mange år bak kamera som skript og regiassistent og klippassistent og forskjellige produksjonsroller.
Men jeg hadde aldri noen skuespillerambisjoner. Det var moren min som tok meg med på filmsett, og det er ganske vanlig da, liksom de bruker barnet til noen. Mm. Og så ble det en rolle til, og så liksom sånn, og så ble det en ungdomsrolle, og så ble det en hovedrolle. Men så jeg hadde ikke de ambisjonene, så jeg trakk meg ganske fort ut av det. Du kjente ikke, du fikk ikke noe ut av det, eller du likte ikke, eller? Nei, jeg var ikke spesielt glad for å liksom være et redskap i andres hender. Mm. Men det var også fordi at jeg ikke følte at det å være skuespiller var noe, ikke sant? I Norge så må du da satse på teater. Men så sånne ting kan noen gang være litt tilfeldigheter også, for det klart, hvis jeg etter en rolle hadde fått tilbud om en rolle et sted, og det hadde fungert, og det plutselig bare gikk litt av seg selv, så hadde man jo kanskje plutselig vært skuespiller uten at man egentlig hadde tenkt det. På samme måte med musikken, de årene jeg holdt på med musikk, hadde vi da noen år før å ha, også før Belcanto og disse bandene som fikk platekontrakt ganske kort tid etter at vi ga oss, hadde vi fått det, så hadde jo kanskje musikkarrieren fortsatt, ikke sant? For det er jo ikke alle som er sånn som aha, som bare insisterer noen, så kommer det jo litt på en fjør da, ikke sant? Så noen ganger så kan en karriere komme litt ut av tilfeldigheter, og hadde det skjedd, enten som skuespiller eller som musiker, så hadde jo kanskje det vært der jeg havna. Mm. Men jeg tror nok at selv hvis skuespillerkarrieren hadde blitt noe forlenget, litt mot min vilje, eller uten at jeg i hvert fall hadde jobbet noe særlig for det, så tror jeg nok at det å bevege seg over bak kamera hadde kommet ganske fort uansett. Mm. Og det at jeg etter hvert trakk meg lenger tilbake og mer som produsent i stedet for regissør, det var jo også at jeg liksom ikke følte det like sånn sterke drivkraften for å regissere for enhver pris. Da. Mm. Men jeg har fortsatt å regissere dokumentar, og på fiksjon så kan jeg like gjerne være produsent. Det er en del av å lage film det også, og det viktigste for meg, det er at det lages bra filmer. Jeg er ikke så opptatt av hvilken rolle jeg selv har i det. Mm. Men, altså, jeg hørte jo litt på salongen her, hvor du var gjest for allerede 4 år siden. Ja. Der fortalte du jo, det må du gjerne igjen fortelle her hvis du har lyst til det, at det er jo ikke helt tilfeldig at du jobber med film heller. Altså, du har snakket litt om moren din, men faren din er jo en veldig, veldig kjent person. Ja, altså, mine foreldre, apropos kan da, og jeg skal i morgen tidlig, med verdens verste menneske, og så videre til Tyskland dagen etter med aha, og så tilbake til Cannes. I 1961 så var min mor i Cannes med filmen Line, som hun hadde hovedrolle i. Og så var faren min der med en fransk-italiensk koproduksjon, også i hovedkonkurransen. Og så møtte de hverandre der. Så mitt liv startet i Cannes, ved at de da ble sammen og etter hvert gift, og jeg ble født i 1964. Og hun gjorde da noen roller også i Italia, men det forholdet holdt ikke så veldig lenge, så da flyttet hun tilbake til Norge. Og så ble det jo etter hvert til at jeg dro på besøk i Italia på sommerne og juleferiene og sånn, for å besøke faren min. Mm. Ja, og han var, frem til han døde i 1990, en av Italias mest kjente skuespillere. Og faktisk fortsatt en dag i dag så utgis det bøker om han og lages dokumentarer. Og han ville jo blitt 100 år nå til våren, så nå er det jo masse nye ting på gang. Da. Så i Italia er det helt utrolig hvordan de liksom holder på de kjente navnene, og selvfølgelig også knyttet til at TV-kanalene fortsetter å sende filmer. Mm. Så kan jeg si, for å sette det litt i perspektiv da, hvert eneste år jeg er i Italia, fortsatt en dag i dag på ferie, så går det en film med faren min på en TV-kanal. Hvis du setter på TV og scroller en kveld, så er sjansene veldig gode for at det dukker opp en film. Og hvis, i hvert fall hvis du gjør det i løpet av en uke, eller blar gjennom TV-programmet. Så når jeg var liten og vi så på TV, for nå gjør vi jo ikke det, nå er det jo ikke sant. Men når du hadde ikke så mange TV-kanaler, og du ofte pleide å liksom skifte kanal, det var før man kunne skifte kanal i Norge. Så jeg var jo tidlig ute med sånn amerikansk skiftekanal-greie, og da var det sånn, så å si hver kveld, så var det en eller annen film. Han gjorde over 100 hovedroller, og en haug med biroller. Og alt dette går jo, ikke sant? Og hadde man hatt noe inntekt av det inn i familien, så ville vi jo vært søkkerike den dag i dag. Men de hadde jo elendige rettighetsavtaler, faktisk. Oh, ja. Så selv om han er på TV hver eneste kveld, så er det veldig lite av det som
som genererer noen inntekter. Det, man solgte liksom ut alt up front. Men nei, så og det ble liksom, det ble jo til en gullpalme i Cannes for beste skuespiller og en Oscar-kandidat en gang for beste utlandske film. Og for folk i dag så er liksom remaken The Birdcage med Robin Williams er en remake av en film som faren min spilte. Er det sant? Hovedrollen. Den husker jeg veldig godt. La Cage aux Folles var jo opprinnelig et teaterstykke som ble gjort om da til en fransk-italiensk film som handler om et homoseksuelt par. Og så er historien ikke sant, at den ene av disse to tidligere har vært heteroseksuell og har en sønn. Og så er han nå nødt til og den sønnen skal gifte seg. Og skal gifte seg da med datteren til kristeligdemokratenes politiker. Ja, stemmer det. Sånn at de må liksom prøve å holde alt skjult. Så det er en skikkelig herlig komedie som gikk inn i en tematikk som på et veldig tidlig tidspunkt, og faren min var ganske sånn kjent for å ta på seg masse roller som ble forbundet med risiko. Nå ble dette en knallsuksess, men det var ingen selvfølge den gangen i på slutten av 70-tallet, at man skulle se kun med blie øyne på at han spilte en homoseksuell. Da. Yes. Og han spilte i filmer av Pasolini og Bertolucci, og de fleste av de mest kjente italienske, bortsett fra Fellini. Det ble aldri noe samarbeid med den aller største italienske, men massevis av roller som gjorde han superkjent, da, Italia, Frankrike, Spania, men ikke Norge da. Så jeg vokste jo opp da med liksom, når jeg var i Italia så var jeg liksom sønnen til en superkjendis. Ja, hvordan var det da? Ja, det var jo veldig spesielt, fordi i Norge levde jeg jo et helt vanlig liv. Ja. Du kunne ikke gå på gata uten å bli gjenkjent absolutt hele tiden, stoppet hele tiden. På restauranter så var det alltid gratis mat mot å ta et bilde som da de hang opp på veggen. Ja, ikke sant? Og jeg vil påstå at i 9 av 10 restauranter i Italia så henger det et bilde av faren min. Til og med i Norge har jeg funnet italienske restauranter med en eller annen filmplakat med faren min. Men hvor godt kjent ble du med han da? Nei, altså, han døde jo i 1990, så jeg rakk jo bare å bli 26 år før han døde, men jeg var der såpass ofte i de årene, hele oppveksten og ungdomstiden og som ung mann, så i den grad det var lett å bli kjent med en mann som var totalt arbeidsnarkoman og jobbet absolutt hele tiden. Du må gjøre, altså, jeg tror han gjorde 11 hovedroller på ett år en gang. Jeg skjønner ikke hvordan det går i forhold til den tida. Logistikken der. Men da var det tydeligvis at noen innspillinger gikk fortere enn andre, eller at han spilte flere roller samtidig, eller et eller annet sånt, for de fleste filmer bruker jo så lang tid at du knapt rekker mer enn parallelle produksjoner. I beste fall 4-5, men han, og kanskje ikke alt var hovedrollen, men han gjorde altså godt over 100 filmroller. Så han jobbet jo hele tiden. Så jeg vil ikke påstå at jeg ble veldig godt kjent med han, men jeg hadde et veldig godt forhold til han. Han var en fraværende far, men en bra far likevel. Som den generasjonen? Ja, litt den generasjonen, men også, jeg vet ikke, det er liksom sånn, jeg hadde en bror som jeg var veldig tett knyttet til. Jeg hadde en eldre bror som jeg så ganske ofte, en yngre søster. Så jeg hadde kjempefin tid der sammen med de, selv om han jobbet mye. Så det plaget ikke meg. Men føler du deg italiensk, eller kjenner du noe italiensk i blodet ditt? Du vet hva som skjer i kveld klokka 9. Italia-Spania. Ja. Semifinale i EM, og da er jeg veldig italiener. Da er du veldig. Og i trafikken så er det også en italiener i meg, i hvert fall når det gjelder å bli forbannet på andre trafikanter. Ja, det er morsomt. Men jeg er liksom litt sånn, jeg har litt for mye temperament til å være nordmann. Ja. Og så er jeg liksom verdens roligste italiener i Italia. Da liksom skjønner det ikke hvordan det går an å være så rolig og stille. Og sånn. To stoler der, altså. Ja. Ja. Men jeg føler meg selvfølgelig hakket mer norsk, men jeg har definitivt en sånn en norsk og en italiensk side. Og så kommer den italienske på en måte litt mer frem i Norge, og den norske litt mer frem i Italia på et eller annet merkelig vis. Mm.
Men det har aldri vært noen crossover-prosjekter med italiensk film, eller har du gjort noe sånt? Eller, altså noe mot, eller til og med helt mot Hollywood, eller noe sånt? Nei, altså det nærmeste har kommet Hollywood, selv om det absolutt ikke Hollywood, var at jeg gjorde en film med Joachim Trier i New York, Louder and Bombs, som var forrige gang vi var i Cannes, i 2015. Da lagde vi jo filmen i New York, og jobbet med koprodusenter, hvorav en av de koprodusentene jobber i Hollywood, eller i Los Angeles, da, de to andre i New York. Men jeg lagde en italiensk språklig film med broren min, ene broren min i hovedrollen i 1999, som kom ut i 2000. Vant Amanda, hadde D-Sound på soundtracket. Ja, ja, var det. Og lagde musikkvideo med de der nede også, og en del annen bra musikk på Rich Ones og The Yum Yums og sånt også på soundtracket. Faktisk så, den filmen het SOS, og det var jo etter ABBA. Den låta ABBA, så det var jo en ambisjon å ha ABBA med, og jeg nevnte jo før at jeg jobbet med Vam og Vennerød, det var liksom min filmskole på 70-80-tallet, og de brukte ofte ABBA i filmene sine. Jeg hatet jo ABBA akkurat som Bee Gees i punktida, men ABBA hadde jeg et forhold til fra før, fordi jeg var 10 år når de vant Grand Prix med Waterloo. Og da var jeg jo blodfan, og så kom SOS i 77, og den også elsket jeg. Men så kom punken, og da måtte jeg jo liksom bare skyve Da måtte alt vekk, og så kom jo ABBA-interessen tilbake igjen. Og da hadde jeg veldig sånn forhåpninger om å kunne bruke den låta i filmen. Men da hadde jo ABBA gitt ut ABBA Gold, og skulle være mer eksklusive og sånn. Så da gikk ikke det. Men så hadde de litt dårlig samvittighet, og Universal som... Petter Singsås, som jeg kjenner, han fikk, om det var han eller ABBA, eller kanskje begge som fikk litt dårlig samvittighet for dette her da. Så da fikk, tilbud de oss å bruke Michael Tretow, lydteknikeren, til ABBA, til å produsere en Yum-Yums-låt. Yes. Så det var skikkelig gøy da. Og den produserte han skikkelig friskt. Så ble en liten ABBA-link der, selv om de da liksom av litt sånn felles avgjørelse hadde bestemt seg, eller sammen med plateselskapet, at liksom, nå skal vi være litt sånn, holde tilbake. Og i ettertid så lurer jeg på om det kan ha vært noe sånn opp mot Mamma Mia, å holde katalogen litt sånn, ja, passe på at ikke musikken blir eksponert overalt, sånn som Beatles hadde gjort. Kostbare, Beatles gjorde seg jo veldig kostbare veldig lenge, og fortsatt så er det jo vanskelig å få tilgjengelig Beatles-musikk, mens ABBA hadde ikke vært sånn, i hvert fall ikke med norske, så det var masse norsk ABBA-musikk, eller masse ABBA-musikk i norske filmer, men så når jeg skulle, da var det plutselig... Daft Punk har også kjørt den samme stilen der. De lisensierer ikke bort musikk til nesten noen, i hvert fall ikke annen person. Hvem da? Daft Punk. Ja, ja. Veldig tilbakeholdende og kjører veldig på den hard to get, være kostbar. Og er jo veldig, de er veldig spesielle da. Ja. Men de har jo skapt den mystiske auraen også. Som, det er jo en funksjon i det der. At du, enten byr du til alle, eller så holder du igjen for... skape mystikken og holde eksklusiviteten. Det er sant. Jeg har mailen til Thomas. Har du det? Thomas Bangafter? Ja. Yes. Jeg mailte han og spurte om han ville lage filmmusikken til en Joachim Trier-film. Oi, det hadde vært vilt. Hvor nærme var du der da? Han kjente til Oslo til 1. august, for den ble jo stor i Frankrike. Gjorde den, ja. Så han var smigret over tilbudet, men hadde dessverre ikke tid. Nei. Og da svarte jeg, ok, jeg håper det er fordi dere skal lage et nytt album. Men det ble det jo aldri. De ble også oppløst, akkurat som aha. Jeg må slutte å spørre folk om nye album, for da blir de bare oppløst. Det er en lei tendens til det. Ja, det der er også interessant å se hva som kommer ut her etter hvert, men det er vel en som vil fortsette og en som vil ut. Det er vel så enkelt i en duo. Ja, en som holder igjen og en som drar. Jeg skjønner bare ikke egentlig, altså når det er bare to stykker, så blir liksom poenget enda mindre. Men til liksom, hvor vanskelig kan det være? Men kanskje de er uenige om alt mulig rart, da, hva de skal gjøre fremover. Den halvdelen, han Thomas, er jo den som har gjort mest utenfor duoen. Da. Så han virker jo også den som er kanskje mest ivrig, kanskje mest inn mot klubbverden, og er kanskje mest åpen for samarbeid. Og sånn. Det gjetter jeg meg frem til da. Så er det jo, de har gjort et soundtrack, men det var jo for den Disney-tronen, for at de var vel ganske fans av universet. Ja. Så vidt jeg skjønner tegneserien og alt det greiene der, som ikke er så inne i. Så det gjorde de da, men det hadde jo vært helt stor art da, å få landet en halvdel av Daft.
Ja, og vi spurte jo ikke bandet, det var liksom han, så det var jo på en måte vel så mye liksom for selve musikken som for liksom navnene, sånn sett. Men hvorfor bare han og ikke duoen? Var det tenkt på lettere å få det gjennom da, eller? Nei, altså jeg husker ikke helt. Ja, vi, altså hadde de sagt ja, men da skal det i så fall være Daft Punk, så hadde vi sikkert ikke sagt nei til det. Men jeg tror sånn utgangspunktet også var at Joakim også kjenner godt til det han Thomas har gjort solo. Mm. Nei, vet du forresten hvor Daft Punk tok navnet sitt fra? Hvor de fikk navnet sitt fra? Jeg tror jeg har lest det, men det har jeg glemt. De hadde et annet band sammen. Og da var det de to pluss to til, akkurat som A-ha med Bridges. Mm. Og det var et litt sånn punka band da. Ja, stemmer. Og så fikk de en anmeldelse i en engelsk musikkavis, hvor de ble avfeid som Daft Punk. Og da hadde de... Største fuck you når å ta det navnet. Ja. Men det er pussig at det er jo tenkt at en anmelder skulle få ha så mye å si på musikkhistorien. Altså, fordi jeg husker du snakket litt om anmeldelser også i salongen der, og at du gikk litt inn på det med en sekser i VG der, og at anmeldelser ikke er så viktig, men samtidig så er det vanskelig å ikke forholde seg til det. Og det er jo bare, altså skapere, det er jo filmskapere, musikere, som er det eneste som kan... sier liksom noe vettdukt om det. For min del så virker det helt absurd at anmelder fortsatt har en funksjon og er så eksponert. Altså det er jo de andre endene som blir vurdert, som er, så inntrykket deres er jo genuint, og det er jo så gjennomgående hvor mange musikere oppe med historien, filmskapere, skuespillere som lar seg så affisere av anmeldere og andres meninger, rett og slett. Du kan si, man er jo vokst opp med at mye av det musikken man har hørt på har blitt anbefalt av noen. Man har hatt noen musikkjournalister som man har stolt på smaken til, og så videre. Og så har man jo selvfølgelig også sett noen gigantiske tabber opp igjennom. Røyksopp for eksempel fikk jo terningkast 3 i VG. Ja. Hvem var det som gjorde den da? Jeg tror det var Stein Østberg. Som jeg kjenner litt nå, eller som jeg selvfølgelig har blitt intervjuet noen ganger. Men så da når man selv skal ut med noe, så blir man jo selvfølgelig veldig sånn spent da, på hvordan responsen vil være fra kanskje noen av de musikk- eller filmjournalistene, kritikerne som man selv har liksom sett opp til på et eller annet nivå, da, eller, og kanskje tidvis vært uenig med. Mm. Så det er liksom vanskelig å ikke være opptatt av det. Så jeg tror at mange som sier at de ikke er opptatt av det, ljuger. Hvis jeg har sagt at jeg ikke er opptatt av det, så jeg, altså, jeg mener, man husker jo også de dårlige anmeldelsene mye bedre enn de gode. Mm. Og det er klart man husker hvis man har fått en sekser, det er jo helt umulig å ikke huske det. Paul også husker at han fikk en sekser for Summer Moved On. A-ha pleide ikke å få så gode kritikker, og de, liksom, de var på en måte, hadde vent seg til å ikke bry seg om kritikker. De solgte plater, de hadde jo lyst på den. Mm. Men det er noe med kredd også, ikke sant? Du vil bli respektert, anerkjent. Det er ikke nok å bare være kjent, bare å tjene penger. Du vil bli anerkjent for at det du driver med, at du er flink til det du driver med, det er jo en helt sånn naturlig menneskelig ting. Alle mennesker vil bli sett og anerkjent for at de er flinke. Ja. Og særlig hvis du har lagt ned sinnssykt mye arbeid, så ønsker du det liksom. Så det er jo der det med kritikken kommer inn, da er du liksom anerkjent. Ja, men det absurde er at du blir anerkjent av 1 milliard mennesker som har hørt musikken din, men så er det da at akkurat som det er noe mer tungtveiende med en anmelder, og hvis folk hadde visst hvor lett eller hvor kort vei det er til å bli en vikarierende musikkanmelder eller filmanmelder i dag, så hadde folk vet ikke om de skulle lede eller grått, ja, men det er utrolig random hvem som anmelder forskjellige ting og film og musikk, og skal vi si, det er kvaliteten på det har jo dalt ganske heftig også med årene, og nå er det så mange andre måter å måle ting på. Sånn der, publikum har sine egne barometre, det er IMDb, det er popularitet på Spotify, det er Rotten Tomatoes, det er veldig mye bra, mye bedre indikatorer som ikke er så følsomme for at feil anmelder, eller en anmelder med en dårlig dag, eller at støy da skal kunne liksom ha så mye å si for kunst. Det synes jeg, det er helt sant, og folk glemmer jo liksom for eksempel hvor Uglesett Bee Gees var og ABBA var, og i dag, når nye artister kommer i dag og liksom folk sånn, den musikken er bare
fabrikert og den artisten har ingenting og så går det liksom 20 år så de legender. Mm. samtiden syns sikkert Supremes også var et fabrikert band, hvilket det sikkert var. Og sånn, aha var for øvrig ikke et fabrikert band, men ble beskyldt for det, fordi de dro til London og alt mulig sånn. De skulle bare visst hvor mye jeg har bestemt det selv, inkludert hårsveiser og skinnreimer og dongeribukser og utseende var det jo Morten som sto for, og musikken insisterte de jo på å bestemme over selv og sånt, så de var faktisk ikke fabrikert. Det de fikk mest fabrikert var musikkvideoen. Den ble skapt for dem, og den var jo utvilsomt enormt betydningsfull for det første gjennombruddet, men den har ikke vært like betydningsfull for å opprettholde det AHA er i dag. Men det der at samtiden liksom ser ned på deg fordi du for kommers, og så i ettertid så blir du stående som legendarisk, det har skjedd gang på gang på gang. Beatles ble jo sett på som, ikke sant, for de gikk i dress og sånn, mens Rolling Stones var røffere og sånt. Og, ikke sant, alt det der vil jo bli glemt etter hvert som det musikken i seg selv som blir stående og oppdages av nye generasjoner, så blir sånne ting helt lattelig da. Så, sånn sett så har Jan Eggum sagt noe interessant en gang, og det kred betyr ingenting. Og det nok et poeng at noen liksom mer opptatt av kred enn av at det du har skapt, hvis det bra nok, så står det på egne ben, og så vil det bli oppdaget av andre. Jeg har opplevd det selv, at liksom filmer jeg har tenkt sånn, ja, det ble ikke så vellykka, det var synd, og, det, ikke sant? Og så kommer folk liksom 10 år etter, og ja, jeg har sett den filmen der, den filmen om han myggen, den har jeg sett sånn, ja, den ser jeg en gang i året. Jeg bare sånn, du gal, man? Du på dop, den filmen der? Ja, den kjempebra, og så ramser han opp ting som på en måte, og det klart, når den filmen kom, altså for de som ikke vet det, Erik Myggen Mykland var jo da en legendarisk fotballspiller på norske landslaget når vi kom til VM i 94 og 98, og jeg lagde en film om han mellom der i 1996 kom den ut da, men det året 1995, året etter 94 hvor jeg lagde den filmen, så var jo han i avisa på å si hver uke. Han ble så eksponert samtidig som jeg lagde film om han, så når den filmen da kom og Norge ikke kvalifiserte seg til EM det året, så ble det bare en sånn nedturfilm og også en veldig sånn følelse av at alt dette har vi sett før, lest om i avisa hele året igjennom. Ja. Så den fikk litt sånn lunken mottagelse på grunn av det, og også kanskje fordi sportsjournalister plutselig ble filmanmeldere. Mm. Og da avskrev jeg den filmen litt. Ikke sant? Nå har jeg ikke sett den på 100 år, men det er klart, men den blir sånn sett på mer uavhengig av sin nåtid, så ble den et historisk dokument av en tid, og da oppleves den da tydeligvis, i hvert fall for noen, som en viktigere film da, enn jeg kanskje konkluderte med den gangen. Så noen ganger så kan også kanskje en anmeldelse eller anmeldelser på en måte gjøre at du selv mister helt selvtilliten på noe som kanskje i ettertid viser seg å ikke være så ille, men for at det tåler tidens tann da. Og det gjelder jo definitivt musikk da, som, altså tenk hvor mange sånn dårlige låter fra ungdomstida som blir klassikere når du har fått dem på avstand. Og der nok Take On Me også med, som en sånn låt som en del har hatet, men som fordi når du hører den nok ganger, så blir du jo lei av den som all annen musikk, men som blir stående da. Pappa sa det, at det var masse sånn musikk han var veldig på. Rock, disco, soul og Woodstock og hele pakka og hippietida. Men det var veldig mye som var flaut å høre på. Og så introduserte han for Spotify. Det var for øvrig den Spotify-praten sted, da jeg skjønte at Spotify kommer til å bli stort. Det var når han satt i 8 timer i strekk og lagde spillelister etter at han hadde interessert for det. Så da skjønte jeg, det her kommer til å bli bra. Og da var det sånn at han var masse sånn, liksom smørsangere og sånne ting som var flaut å høre på. Men når man blir voksen, så åpner man døren igjen, og man blir mye mer ærlig i sin respons, emosjonelle respons til musikk, sånn som han var sånn Al Green og masse sånn Bee Gees. Nei, det var artig å høre igjen. Ja, det er jo ganske bra, egentlig. Så liksom, det var masse ting som var forbudt å høre på før, men når man blir voksen, så tar man vekk de hinderne, eller de her vi smykker musikksmaken vår som på en måte det har en slags kult, en sånn sosial verdi, hva vi liker, men det driter vi jo når vi blir eldre. Det er morsomt, da flytter vi liksom over fra guilty pleasures lista til best songs ever made lista, ikke sant? Jeg lagde faktisk en guilty pleasures liste en gang,
Jeg tenkte, ok, nå skal jeg ta de låtene som er liksom litt flaut, eller i hvert fall har vært flaut at jeg har likt en gang. Ja. Men ikke sant, når jeg da senere lagde en sånn The Best Songs Ever Made, og bestemte meg for at jeg skal lage en liste, den skal aldri inneholde mer enn 1000 låter, og det mine 1000 favorittlåter. Og hvis noen skal inn der, så må noen ut, så da må jeg liksom scrolle gjennom hele og se, er det noen som er dårligere? Kan denne, ikke sant, det skal mye til da, komme inn. Men når jeg lagde den, så var det sånn at liksom det, da gikk jeg gjennom mange av de andre spillelistene mine for å finne låter, mange av de ga seg selv, men liksom var helt sikker. Og da tenkte jeg, oi, her en guilty pleasures-liste, jeg må se gjennom den, og da var det jo noen låter der som måtte inn på den best songs ever made-lista, fordi liksom, det er liksom noen låter som bare, du bare skjønner at dukker den opp nå, så kommer jeg til å enten begynne å danse, eller begynne å synge, eller bli jævlig glad, så, som er det man blir av bra musikk. Da. Ja, det er utrolig hvem som var portvokterne før på å si hva som var kult og bra og riktig å høre på hele pakka der, og det er, men det har også slått meg som jeg jobbet den tiden i P3 og sett artister respondere på anmeldelser og høre veldig kommer veldig tett på mange og får høre hvor kjøre disse superpopulære norske artistene vi har for eksempel da, faktisk er sånn, at du tenker liksom i det stille sinne at her er det noen som reiser med privatfly til USA for å gjøre konserter, og her fyller de opp Spektrum 5 dager på rad, men sånn som Kygo, vet jeg, Carpe Diem, de her humorartistene spesielt, også sånn type de, til og med de, sånn som Staceman og alle de her, de har også liksom hørt liksom at det er en ting som mangler, de har suksessen, de har publikummet, de har streams, det er sånn, hva er det man mangler da? Man skal tro at det er liksom, men det er fortsatt kjøre for anmeldelser eller kritikk, og det er fortsatt den der manglende anerkjennelsen hos kritikerne, eller en gruppering, kultursirkel i Oslo, at liksom den anerkjennelsen der må også, en eller annen dag må jo de også anerkjenne hva vi har gjort, se hva vi har gjort her, altså vi treffer millioner av mennesker, sånn, kan ikke du bare anerkjenne dette her, det jeg har gjort? Og det betyr så mye for artister også å få den siste kredible biten, og selv for de som også sier at de driter i det, tror jeg som innerst inne altså, etterstreber at de vil ha den, de vil ha de også. Absolutt, og jeg mener, Jahn Teigen, ikke sant? Og da snakker vi også ofte griseslakt, ikke sant? Og jeg husker når DDE kom med den rumpa mi, så var jo det sånn hatobjekt, ikke sant? Det var liksom forsmak på den bad tasten som har vært mye de siste årene. Mm. Og Tix er jo et godt eksempel, ikke sant? Og sånt, så helt klart. Men det, liksom det som skjer med så å si alle da, det er jo at de blir så respektert. Altså, nå er jo det er liksom, ok, kanskje ikke like respektert som Åge Aleksandersen, men ikke så langt unna. Statsministeren flagger jo at hun er på DDE-konsert, og liksom det er... Ikke sant? Og Jahn Teigen, jeg var jo faktisk, jeg var jo Jahn Teigen-fan før punken der også da, fordi han... og gæren, han gikk jo skelettkostyme på Grand Prix, og var jo tydelig en opprører, men så ble jo musikken veldig soft, da, og da hoppet jeg jo skikkelig av, men så er det jo andre generasjoner som har forhold til de tidlige 90-tallslåtene og sånt, og når vi skulle, jeg var med å lage landeplage for NRK, ja. Med Ravi, og vi skulle ha forskjellige sånne landeplager og lage et program på hver, og når man skulle velge Jahn Teigen-låt, så var det jo ikke noe selv, for meg var det en selvfølge at det måtte være enten mil etter mil, eller min største kjærlighet. Mm. Men da var det jo liksom andre nyere låter, det vakreste som finnes, og et par andre som var like fremme da, som kandidater. Mm. Fordi at han hadde jo da folkelige hits langt ut på 90-tallet. Mm. Og da liksom, når da generasjoner vokser opp med en type musikk som andre kan synes er helt forferdelig og sånn, så det vil bli stående igjen som klassiker uansett. Du kan ikke stoppe det. Altså når barn og tenåringer skal bli 30-40 år og få sin egen familie, altså de kommer ut og spiller Tix for sine barn, kanskje ikke alle låtene, men noen av dem i hvert fall, så kommer de jo, og det kommer ut, og jeg tror også det kommer til å stå igjen som type, ja, som Jahn Teigen-segment, det er et godt eksempel på utskjelt i sin tid og dårlige anmeldelser, men det er noe som blir definitivt med i tiden videre der, da, som er unektelig sånn norsk musikkhistorie. Absolutt. Så kan man alltid diskutere liksom, det, noen,
jeg ikke tvil om, altså når Aha kom, jeg husker det var så når Take On Me kom, altså det første jeg hørte om Aha, det var at det var noen nordmenn som var i London skulle bli popstjerner. For da var det noen mer sånn postpunk venner av meg, vi drev med fanziner også, og dette var jo litt etter selve liksom punkperioden. Mm. Så det det som i ettertid blir kalt postpunkperioden, men da har liksom folk, noen har fortsatt å spille punk og spille hardere punk. Noen går mer i synt retning, men ikke nødvendigvis synt pop, men mer sånn eksperimentell retning. Mm. Noen starter mer streit rockeband og så videre, og vi fortsetter å gi ut fanziner og sånn egenproduserte musikkaviser. Og så hadde to av de som jeg lagde fanzine med på den tiden, de var i London da, på den liksom årlige turen hvor de skulle se konserter, kjøpe plater og alt sånt. Og da hadde de hørt om, og kanskje til og med møtt Aha, tror jeg. Mm. Og så hadde Aha spilt noen låter for dem, og de bare syntes det var helt forferdelig dårlig. Så liksom, vi i miljøet snakket om liksom, at det var noen nordmenn som var i London for å prøve å slå igjennom, og det hørtes helt fjernt ut hver gang man hørte om, da var det jo også veldig sånn du skulle synge på norsk. Mm. Og hver gang vi hørte om band som liksom fortalte at de hadde ambisjoner utenlands, og derfor hadde de engelske tekster, så bare noen, vi syntes det var så teit. Mm, men så kommer omsider Take On Me singlen da, og så er det jo det, ikke sant? Vi i Norge har jo ikke fått det noen ting, altså i hvert fall ikke på den tida. Så vi hadde jo et veldig sånn, særlig meg som halvt italiener, som jeg vant til alt Italia har fått til. Mm. I sport, i kultur, i alt, og sko og bilmerker og alt. Ikke sant? Norge hadde jo ingenting. Mm. Så det at noen nordmenn da skulle klare det, så da har du jo lyst til at de skal lykkes, og det blir liksom sånn som med sport, ikke sant? Mm. Så når Norge liksom slår England i fotball, så er det, da blir alle fotballinteressert. Og når da et norsk band faktisk har en låt som liksom høres ut som, kanskje kan bli en hit. Jeg husker jeg tenkte sånn, den ikke like bra som Depeche Mode's I Just Can't Get Enough. Det liksom ikke helt like bra som Soft Cell Tainted Love, men den liksom inne på noe. I ettertid så har den jo slått begge to, jeg vil si den faktisk er bedre enn de to, men da så var det sånn, dette var jo heller ikke den endelige versjonen. Og så tok jeg den på radio, liksom, ja, litt sånn, nysgjerrig på dette med å ha om det kunne gå, hadde jeg egentlig lyst til at det skulle slå gjennom, selv om det ikke var helt min musikk. Mm. Sånn 100%. Men så kom jo da den endelige versjonen, og da har du blitt vant til den andre, så først var jeg ikke helt overbevist om den definitive versjonen vi alle kjenner nå, men i ettertid så hører du at ja, det var det som skulle til, løftet det produksjonsmessig. Man snakker så mye om hva er det som gjør en låt? Jo, du skal ha vers og et bra refreng og alt mulig, men man undervurderer at produksjon også har enormt mye å si for det siste løftet, og det betød enormt mye for den låta. Men når jeg hørte The Sun Always Shines on TV, da var det bare sånn, wow, dette er, det er en wow-låt. Dette er klasse for seg. Ingen i Norge som har vært i nærheten av noe på det nivået her, for det er liksom ikke bare at det er veldig bra, men du blir som hører at det er verdensnivå. Mm. Og det var ikke så ofte, du kunne noen ganger kunne høre, oi, er ikke dette liksom verdensnivå på dette her? Så, ikke sant, etter to måneder så skjønte du at, nei, den ble du fort lei av, og det hadde ikke det. Men den hadde det, og så til de grader, og så kommer Hunting High and Low, nok en låt som på en måte er, du liksom skjønner, dette kunne vært et engelsk eller amerikansk band. Mm. Og det var det som liksom, det var det Aha hadde som ingen andre hadde inne, og det kunne, altså de kunne sett stygge ut, og de kunne ha liksom ikke lykkes, ikke sant, floppa, men likevel ville de to, tre, fire låtene stått igjen som noe som hadde det nivået inne da, selv hvis de ikke hadde lykkes, fordi det var ingen som hadde vært i nærheten. Og det er jo fortsatt, altså på min spilleliste igjen da, over de 1000 beste låtene noensinne, liksom, som selvfølgelig er en helt subjektiv liste, så er det masse hardlåter, men det er ikke veldig mye annet norsk. Selv om jeg hadde et kjempeforhold til Kjøtt, Det aller verste, og senere Dømden Boys, Det Lille og sånn, det står seg ikke 100% like sterkt, noe gjør det. Mm. Men Aha vinner der, altså, over band som jeg i utgangspunktet hadde, holdt på å si, både hadde mer kredd, men også var band jeg liksom fulgte så veldig mye og sånn, men den der overlevelsesevnen, der er det Aha som har stått sterkest når årene går. Ja, jeg skjønner hva du mener. Det er et eller annet produksjons...
elementært også. Ja, det om låter består tiden eller ikke, og det er vanskelig å sette fingeren på det, eller kanskje løse hvorfor noen låter, men det er jo kanskje gjennomgående at alle har en veldig særpreget produksjon, må jo være en slags fellesnevne for de aller, aller største låtene, om det er fra 60-tallet eller 70-tallet, så er det kanskje noe som også er vanskelig, kanskje noe så type som er veldig utypisk og vanskelig å gjenskape også. Og det er jo kanskje det liksom kjedeligste musikk i dag, at alle, det er ikke noe vanskelig å gjenskape The Weeknd eller noen av de beste artistene, alle får til det, med hjemmekomputer og sånt, men å få til de soundene der fra gamle dager, det lar seg ikke gjøre, tror jeg, på samme måte. Nei, en del av instrumentene er, altså det er jo sånn at man noen ganger spør seg hvorfor, som min kone spør noen ganger, liksom, hvorfor må du ha så mange forskjellige synter? Kan du ikke bare få de samme lydene ut av? Og noe med noen gamle synter har noen lyder som du bare ikke klarer å gjenskape. Altså. Ja. Eller alle, vil jeg si, alle forskjellige synter har sin personlighet, selv om selvfølgelig du nå finnes mange soft-varianter som kan etterligne mye, så er det er ikke alle som er like kommersielle og etterligne, og så er det noen som er vanskeligere enn andre faktisk å få helt den samme lyden. Så det er noen av de bandene jeg spilte i når vi skulle gjøre våre 40- og 50-årskrise-comeback-greier og sånn, så var det å kjøpe de gamle, fordi at du fikk ikke den samme lyden, du kunne liksom holde på så lenge du ville prøve etterligne. Og det, ja, det minner, men det er ikke helt det, og du vil gjerne at det skal låte så likt 80-tallet som mulig. Men sånn som den bølgen som kom med Seimen og det sånt, var du fan av det, eller? Altså, det er litt funny det, fordi det siste bandet jeg hadde var et sånn goth-band. Mm. Da hadde vi latt liksom, det svarte håret vokse litt ekstra, og på med litt mer sånne fine skjorter og sånn, men veldig sort da. Mm. Punken hadde jo litt farge, men goth, da var det svart-hvit og... Og selvfølgelig tidlig Nick Cave og The Cure og Cocteau Twins og Susie and the Banshees og sånn. Og vi var også veldig inspirert av faktisk Soft Cell. Så der er det jo plutselig en link til Aha. Mm. Suicide og sånne duo-band, fordi at vi var en duo. Og når vi holdt på sånn 84-85 og ga ut kassett og spilte litt live og sånn, så var det noen litt sånn yngre satanister og gothfolk som var litt yngre enn oss, og som syntes vi var litt kule. Og det inkluderte da et Tønsberg-band som het Klissende Seimen. Okay. Som da en del år senere ble hetende Seimen, og en vakker dag toppet VG-lista. Og jeg husker at når vi, ikke sant, vi var typisk et sånt band som ga seg fort. Så vi holdt på et par år, og så bare ga vi opp. Og sendte til noen norske plattselskap som vi absolutt ikke hadde tro ville være interessert, og så litt med å få åpninger hos noen av de brittiske, som hadde de forbildebandene, ikke sant? Og som var sånne små selskaper som hadde startet veldig det små, men som hadde begynt å bli store, som var Mute, 4AD. Mange av de plattselskapene ble startet i soverommet til noen folk. Men så plutselig solgte de 100.000 singler, og så hadde de plutselig penger, og så vokste det derfra. Mm. Det gjelder mange av de alternative, Rough Trade også. Så vi prøvde jo noe av det. Når det ikke skjedde, så bare ga vi opp. Og så hadde vi jo, vi trodde jo ikke at vår type musikk hadde en sjans. Men når da, 10 år etter Seimen topper VG-lista, da begynner man å tenke at, men de ser jo ut sånn som vi så ut, og musikken er jo opp og til litt hardere, så hadde vi liksom holdt ut, så hvem vet? Så helt klart, ja, Seimen var et band jeg hørte mye på, som jeg kjente til, og som jeg ble utrolig overrasket over at kunne bli så store. Mm. Fordi at vi hadde for en måte bare, ikke sant, depress og det aller verste og kjøtt, de prøvde. Og de ble utgitt på Mai og sånne små selskaper, men de solgte bare noen få tusen, og så var det liksom over. Mm. Og så prøvde noen andre, men det som jo skjedde var jo at det Lillos Dømne Boys, igjen, Dømne Boys, het vannskrek i mange år, holdt på å gi seg, ga det et nytt forsøk, og så ble de det de ble. Så det er veldig mange av de bandene som fikk det til, var de som ikke ga seg. Mhm. Og så kan du si, det betyr jo ikke at bare du, altså du må jo være bra, det må jo være noe som ligger der i bånd som er bra. Mm. Men alt for mange ga seg for kjapt da. Mm. Fordi man liksom ikke så de mulighetene som da viste seg etter hvert å komme. Og sånn som for Dømdømmer så var jo Imperiet på en måte en slags template.
Fordi når imperiet ble så supersvære i Norge på tidlig 80-tall, så var det jo egentlig, publikum var jo helt klare for et norsk imperie, og det var det dømmene våre ble, rett og slett. Det publikummet som hadde sett imperiet spille i Oslo 100 ganger på de årene hvor de var store, de fikk da dømmene våre, og så De Lille, og så kom jo faktisk litt før dømmene våre, da, og så Jukke. Mm. Og midt oppi dette så bygde Raga opp et slags publikum også. Ja. så ja, og så kom jo da Seimen og en del av disse andre som en sånn ny generasjon på 90-tallet, men det var litt sånn overraskende. Jeg var veldig overrasket at de ble så store, faktisk. Dømne Boys satt i alt koken også, så, og spilt så mye konserter, og jeg har jobbet litt med Sola, som er trommisen i Dømne Boys, på NRK 10-holdt der. Så han var alltid med på fotballøkter, og alltid i god form, da, så måtte liksom trene seg opp for turné, og så sier han, men er det så slitsomt å være trommis da? Og han som fikk meg til å skjønne liksom, hvor godt trent trommiser faktisk er, da, og hvor tungt det er å tromme liksom, knallhart i en time og to. Da. Ja. Så nei, da fikk jeg en liten trommeleksjon av han, da. Sånn, snakk på fysikken, og han, ja, han, de er jo samme gjengen her ennå. Det var utrolig gøy, liksom, altså, Vanskerøk spilte jo på en av disse festivalene som jeg var med å arrangere på Sørlandet, når jeg holdt det der, og vårt band hadde spilt der året før, og det året som Vanskerøk og Michael Krohn solo, og Chris Eriksen fra Det aller verste spilte, så fikk liksom den festivalen sitt lille sånn Norges gjennombrudd, og så ble det ikke noe mer faktisk da, men da det å tenke seg var at Vanskerøk da skulle bli Døm Døm Boys og bli det de ble. Coveret på den første Døm Døm Boys plate er tatt, bildet der av Prepple med den blå, det er tatt på den festivalen i Arendal. Og da, men de var nært ved å gi seg flere ganger, fordi at de liksom prøvde noen plateselskaper. Du kan holde på en stund som hobby, og så en stund til, og så begynner det å bli sånn, skal man nå få seg en ordentlig jobb? Og, det er jo da veldig mange band blir oppløst, fordi, også familie selvfølgelig, og alle mulige grunner til at det blir, krever for mye. Mm. Så det å se at, jeg var også på den aller første konserten til Joko Valentinerne. Og sånn at jeg der og da så, og husker jeg kjøpte første singeren til De Lillos, og hadde De Lillos med i min aller første kortfilm. Fikk faktisk med Tøff i pyjamas før den kom ut. Yes. Så De Lillos spilte på premieren på min aller første kortfilm, som da var på Rockefeller. Og vi hadde omsetningsrekord på Rockefeller den gangen. Da hadde jo de Rockefeller bare holdt på et par år, kanskje. Da var det nemlig sånn at det pyjamas-greia hadde slått til skikkelig, og den kortfilmen min het Pistolklubben. Så vi arrangerte pistolparty med De Lillos og et par, tre andre band, stengte dører, punkbandet, og andre, Einmal kom til livet. Så forskjellige band fra filmen, da, som på et eller annet måte var associert med denne filmen, for jeg brukte jo alle musikervennene. Og da hadde De Lillos i mellomtiden, altså når vi spilte inn kortfilmen, så ville jeg bruke Fugl i bur, som var Besia, den første singeren, som instrumental. Så hadde de gått i studio, tatt vekk vokalen og lagt meg en slidegitar. Men så var de samtidig i studio for å spille inn debutalbumet, så da slang de på et par låter der også, som jeg bare skulle få høre. Da. Og da var Tøff i pyjamas der, og jeg bare liksom satt den på og bare, den må jeg ha med i filmen. Dagen etter hadde vi første opptaksdag, og da brukte jeg den i filmen. Og så, mens jeg klipper filmen, så kommer albumet ut, og så slår det jo gjennom for fullt. Mm. Så når vi da har den premieren, så er det jo De Lille som selvfølgelig er trekkplaster, som gjør at vi selger ut Rockefeller på min kortfilmpremiere, og har omsetningsrekord og full pakke. Da. Så den, ja, min connection da, med en del norske band har liksom... Det har vært gøy å se da, hvordan de har liksom fått det til, og kunnet gjøre det til et levebrød og sånn. Det er gøy. Det der må jo være kjempetips for alle kortfilmskapere ute. Få et saftig soundtrack, vil jo også kunne selge ut en venue i forbindelse med kortfilm. Altså, hvor vanskelig er det ikke å markedsføre en kortfilm som en ukjent ung regissør? Det er jo mulig å få noe traction på det, annet enn kanskje en
talentkonkurranse eller en festival eller noe? Ja, kortfilmfestival eller noe sånt. Altså, i dag så har du selvfølgelig, du kan legge ut på VG eller Aftenposten. Aftenposten TV legger ja, ut kortfilmer nå og sånn, ja. Og da kan du jo selvfølgelig nå en del. Men den gangen at jeg hadde 1000 stykker på en kortfilm, var mer enn de fleste kortfilmer ble sett, og jeg hadde det på en kveld, liksom. Så det var jo en sånn... Mm. Men det var for øvrig, apropos å leve av musikken og se at folk du kjente eller liksom etter hvert kunne leve av musikken, men den som aldri helt fikk det til var jo Michael. Michael Krohn har jo alltid vært en som har vært uheldig eller tatt uheldige valg eller sånn, og liksom aldri fått ordentlig økonomi ut av sitt band. Mm. Så det var jo, når jeg skulle lage den punks-dokumentaren, så satt jeg og Christer Falk en lunsj da, og pratet litt, og så sa jeg til Christer at vi burde jo lage en hyllest til Michael Krohn og Raga Rockers. Så var man å lage en sånn tributeplate. Og du vet, Christer, da tar han av som en propell, så da først så skulle vi liksom gi ut et enkeltalbum, så ble det et dobbeltalbum, og så, men alle ville jo være med. Så til slutt så ble det jo til at vi bestemte oss for å, at vi kovret alle platene til Raga Rockers og ga ut en tributeplate på hver eneste, så da ble det jo en hel boks. Mm. Og den boksen solgte ut, og et av fader, jeg tror, sagt forundrer meg, Michael tjente mer penger på den boksen enn på noen av sine egne plater, og, ja. Og den release-konserten var jo clean utsolgt, og det var skikkelig gøy, men det var sånn, Michael stilte gratis og kom på Sprø Musikkfestivalen vår i Arendal i 1985, og så stilte han gratis på min 50-årsdag på Parkteatret, hvor jeg hadde masse artister, Anneli Drecker og Haddy og Susanna og han og ja, flere andre. Og så var det sånn, her er denne hyllestplata. Er det noen som virkelig fortjener en hyllestplate i Norge, så er det jo Michael Krohn. Så det er egentlig en utgivelse jeg er vel så stolt av som punks og AHA-filmen. Fordi Michael Krohn er jo en av de store inspirasjonskildene. Det er gøy når du ser noen film og musikk greier å komplementere med hverandre, og jobbe sammen og løfte hverandre opp da. Mm. Bli mer eksponert. Så det er jo... Ja, det er jo kanskje noen undervurderer litt, sånn med tanke på viktigheten av soundtracken og ting. Nå er det jo veldig populært å bare bruke som boksmusikk fordi det er gratis og ferdig klarert. Sjelløs boksmusikk, altså det er kjapt, men og så videre, men det er jo, ja, det er et saftig soundtrack, skal du ikke kimse. Nei, absolutt. Jeg tenker at flere må få til det og liksom jobbe med den musikken som man har en tilknytning til sånn generasjonsmessig og jobbe med de musikerne som kanskje er knyttet til din generasjon da. Men gjerne også jobbe med mye yngre folk, for eksempel at jeg skulle ønske jeg kunne lage mye flere filmer bare for å kunne også invitere flere musikere med. Fordi jeg føler det er så utrolig mange talentfulle musikere, og så mange som har lyst til å lage filmmusikk, og så har du jo aldri nok filmer til å gi dem muligheten da. Mm. Det er liksom massevis av norske musikere jeg gjerne skulle jobbe med på et eller annet nivå. Et Hollywood-triks siste årene har jo vært å lage soundtracks inspirert av filmen, hvor de bare samler en drøss med kjente artister som lager enkeltlåter til inspirert av tematikken i filmen og sånt, som ikke er med i selve filmen da. Så det er jo mulig å og ta noen sånn shortcuts der. Men du, nå har jeg holdt på deg i 2,5 timer her. Tiden går fort, vet du, når vi begynner å snakke om musikk. Og... Ja, jeg vurderte på tidspunkt å spørre deg sånn, har du lyst til å fortsette litt til? Men så tok jeg sjansen på at du hygget deg såpass at vi bare dro det videre. Det virket jo med sånn da. Men ja, skal vi avslutte med AHA-dokumentaren? Når blir det mulig å se den? I Norge så kommer den til å bli mulig å se på kino fra 3. september. 3. september. Og så vil det være ganske lenge før den kommer på NRK omsider, men før det så vil den jo være tilgjengelig selvfølgelig på forskjellige nedlastningsmuligheter og Blu-ray og DVD og sånt nå da, men på kino i hele landet fra 3. september. Da gleder vi oss til det. Da håper jeg at jeg får sneket meg inn på en filmpremiere også, det er lenge siden sist. Så må jeg bare si tusen takk for praten. Det har vært kjempespennende. Takk lenge med det. Så får du lykke til med videre lanseringen da, av dokumentaren, og ja, god tur til Cannes og Tyskland og hele pakka betravelt, så må jeg si tusen takk for praten igjen. Takk.